Har jeg ikke. Men hører jeg ikke, Tom Rune? Nei. Videre hvis det bare er han som har problemer. Skal jeg bare gå videre, så ser vi etter hvert. Bjørnar Stepnes, Arbeiderpartiet. Ja, jeg er til stede. Ja. Siv Tollefsen, Arbeiderpartiet. Ja, jeg er der. Iselin Graciel Skogen, Høyre. Ja. Hanne Kristine Berg, FRP. Ja. Jan Kristian Skabberg er inne vare for Olga Østerbø. Ja. Kenneth Pedersen, Kristelig Folkeparti. Ja. Anita Stangeland fra Senterpartiet. Ja. Og Karl Inge Hyggen fra Senterpartiet. Ja. Flott. Da, oh nei, og Martin Liland fra SV. Ja, jeg er her. Flott. Da var vi alle mann alle. Er det noen som har noe i forhold til innkalling eller salgslista? Nei. Det kan jeg ikke se. Da er møtet satt. Så går vi til sak 1, orienteringer. Og først ut i orienteringene i dag er Barbro Olsen og Lise Wenche Pettersen, som er veiledere i ambulerende team. De jobber inn mot elever, foreldre og skoler i saker som har med bekymringsfullt elevfravær og andre utfordringer med atferd og skolemiljø. Da vil jeg bare ønske de to velkommen, og så er ordet dere. De må ta på lyden. Sånn. Ja, bare... Ja, skal jeg fortsette, eller er det... Bare ta det om igjen, da, Barbro. Ja. Da starter vi på nytt. Godt nytt, da. Jeg heter Barbro. Jeg er med meg Lise. Vi er de som utgjør det som kalles ambulerende team i Egersund kommune. Vi er plassert inn under kultur og oppvekst, under skole. Som Barthe sa, så jobber vi med utgangspunkt i det, med eleven og utfordringer som kan oppstå i den forbindelse. Før jeg går videre, så tenker jeg at det er greit at vi presenterer litt hvem vi er, og sånn at dere vet litt om dere bakgrunn. Lise sin bakgrunn er hun er utdannet sosionom. Hun er videreutdanning i sosial kompetanse, og den kompetansen den går jo veldig mye på det med inkludering og finne styrkene og svakhetene hos enkeltindivider for å kunne trene opp der som en ser at det trengs. Lise har jobbet 10 år i barnevernsinstitusjon, veldig mye atferdsrettet. Hun har vært 10 år på BUP, litt her lokalt og litt på Jæren, eller delt der, både var med i diagnostisering og i forbindelse med veiledning og jobbing ute i feltet. Vi var inne i mestringsenheten, jobbet i forhold til noe som er det samme, det går jo på livsmestring det meste av det vi har. Så vi var innom på en barneskole, kommunen, og i tillegg så har vi personlig erfaring i forhold til at du har barn med utfordrende atferd,
Det var helt feil. Hun har erfaring med å være mor til barn som har diagnoser. Hun dermed har suttet på begge siden av bordet og vet hva det er å sitte sammen med de som vet alt, men ikke kjenner ungen din. Og den erfaringen er gull verdt, og den bruker vi mye i vårt jobb. Selv er jeg vernepleier. Videreutdanning i pedagogikk. Pedagogisk sosial kompetanse som Lisa. Og i tverrfaglig psykososialt arbeid for barn og unge. Jeg har jobbet over 20 år i skolen i forskjellige stillinger. Det er forskjellige måter eller plasser i organisasjonene. På SFO, våre leder for en forsterket avdeling, hvor jeg har hatt ansvar for tilrettelegging i forhold til barn med spesielle behov, og også i forhold til adferd og opp mot administrasjon og ut mot foreldre og unge. Litt om prosjektet. Dette prosjektet er et resultat av et forprosjekt som var høsten 2019. Det forprosjektet hadde som formål at det skulle finne ut litt om hva var behovene i forhold til det med skolefravær og atferd i skolen. Så da var jeg med i forprosjektet. Jeg startet opp i forhold til den kartleggingen, hadde kontakt med skolen, hørte litt på hvor mange saker er det som kan være aktuelle i forhold til problematikken. Hadde også kontakt med hjemme. Det vil si at det var hjemme som hadde stått i situasjoner tidligere, men som ikke var nå. Fordi at det skulle være både anonymt, og fordi at vi skulle få erfaringer på hva er det slags kompetanse, og hva er det slags behov som foreldrene er kjent på våre manglende tidligere. I forprosjektet så hadde vi også fokus i forhold til den handlingsveilederen som har vært utarbeidet for lenge siden, den har vært politisk vedtogen. Vel i 2016 tror jeg det var, hvis jeg ikke husker på. Og se litt hvordan er den i bruk per dags dato. Det vi da erfarte var jo det som jeg antok, at det dessverre var et skrivebordsdokument som ikke var oppe og gikk på alle skolene, men det var, noen hadde det mer og noen hadde det mindre, og i og med at de visste at prosjektet var i gang, så fikk det nok litt fart på å ta opp den handlingsveilederen, som er en veldig utfyllende veileder på hvordan det skal gripe an saker der det er bekymringsfullt fra å være. I tillegg til forprosjektet også se litt på hvordan ulike organisatoriske løsninger som var lurt, var i kontakt med andre kommuner, hvor var prøvd, hvor var vellykket andre plasser, og hvor var ikke prøvd. Egersund kommune landte på å kjøre et eget team. Det er da ikke lignende i andre kommuner, men fant ut at det var det som var eller prøvdes ut, fordi at det var tilbakemeldinger at det å ta noen fra hver skole, det fungerte ikke, for det ble så sårbart på skolen. En hadde også tanke litt om hvordan en organisatorisk skulle legge det her ambulerende teamet. Skulle det ligge under en skole? Skulle det ligge under PPT? Skulle det ligge under kultur og oppvekst? Eller skulle det ligge andre plasser i organisasjonen? Men det endte opp med kultur og oppvekst. Det er to 100% stillinger. Prosjektet er et toårig prosjekt. Og så diskuteres det nå hvorvidt den skal videreføre det. Litt i og med at, som dere vet, så er vi inne i et ganske utfordrende år i forhold til covid. Så vi startet opp formelt 1.1. i fjor. Og vi har skrevet også på presentasjonen 1.3. Og det var fordi det var da vi var frigjort fra de andre jobbene som vi satt i før. Så vi jobbet litt parallelt, men fikk hovedtyngden fra 1.3. Og da vet jo dere at det var ikke så mange dager før de stengte det ned. Så det ble en kjempe start. Det mandatet som vi har, det var jo det som Beate snakket om. Det er stort å bekymre seg i skolefravær.
Det er vi skal være involverte i alvorlige skolemiljøsaker og elever med utfordrende atferd, eller elever som utfordrer i forhold til sin atferd. Det er alltid den vinklingen vi ser det på. Vi startet opp med å ta en runde om hva fravær var det i Egersund skole. Vi hadde fokus på det, for vi ser at det var veldig stor forskjell i hva som var registrert. Vi kunne gå inn på enkelte skoler, enkelte trinn der det var ikke fravær, og det stilte vi litt spørsmål med. For vi tenker, skal vi kunne ha et utgangspunkt som vi ikke synes, så må vi ha fakta. Så det ble sett litt fokus på det, og det ser vi at de er veldig flinke etter hvert på å registrere. Men det er veldig viktig å presisere at det å registrere fravær ikke det samme som det å jobbe med fraværet. Så det er ikke det som er fokuset at vi har registrert det. Vi må gjøre noe med det. Så hadde vi møter rundt med hver enkelt skole for å høre hva aktuelle saker de hadde, og hva forventninger de hadde til oss. Vi så at det var veldig ulike forventninger, og det som vi så i forprosjektet ble på en måte bekreftet litt at de så ulikt på alvorligheten i saken, og hvor tid en sak startet som en sak, skal til å si. Noen var veldig opptatt av at de hadde elever med store risikofaktorer, mens andre var der at de så det nå her med 5 elever med 10 dager fravær, vi må sette inn noe. Så det er jo en av de jobbene som vi må ha mer fokus på fremover, som er her. Så ser vi jo at det er veldig ulike kompetanse rundt omkring. Vi må være med og sikre at vi klarer å bli en mer ens tilbud i kommunen. Der tenker jeg dere også har en viktig jobb i forhold til levekårsutvalget. For det er store forskjell i hvordan tilbud som gjør at det kan vise litt innpå etterpå. Og som jeg sa, vi er COVID-19 hengende over oss, vi er også. Det har vært utfordrende for skolen, fordi at de har måttet omstille seg hele veien. Men det gjør også noe med hvordan man ser på fraværet. For plutselig så skulle man være veldig lempelig med fraværet. Du skal ikke gå på skolen hvis du er litt snufsete. Men for dere måte å jobbe på er at du kan gå på skolen fordi du er litt snufsete. For folk er det viktig å få dem på skolen. Så det der er en sånn en fram og tilbake, og det så vi veldig særlig i oppstarten. Hvem er det som trengs å plukkes inn igjen for at i oppstarten av oppgaveprosjektet når skolen var nedstengt, så var det noen skoler som var veldig raske med å se hvem er det vi må prøve å få i gang undervisning på skolen, for de er sårbare, mens andre hadde større utfordringer med å se at det kan være viktig å få dem tilbake på skolebenken, mens det enda kan gis mindre tilbud her. Alle fungerer ikke når man jobber på nett. I forhold til hvordan vi jobber, kommer jeg vise litt tilbake her. Men vi er inne fra 1. til 10. trinn. Vi ser jo definitivt at behovet er størst på ungdomsskolen. Eller behovene viser seg best på ungdomsskolen, eller vel gjerne. Og de blir ofte veldig komplekse. Vi ser at det kreves en jobb både for å gjøre en endring hos foreldre, hos skolen, for at eleven skal kunne både forandre og få tilpasninger som de trenger. Men vi ser også at hjelpetjenestene rundt må være med på den endringen. Ofte så hører man at det er elevens utfordringer, og så er det jo veldig lett å legge sikker. Det er fordi at det er sånn og sånn i heimen. Men det er en kompleks situasjon, og mange av sakene vi går inn i er mye mer komplekse når vi kommer inn i dem, enn det de ser ut som på overflater. Men det snakker Lise litt om etter hvert. Yes. Da skal Lise snakke litt. Da skal jeg si litt om hvordan vi jobber.
Og veien blir jo litt til mens vi går. Men oppgavens mål har egentlig vært å være tilgjengelige. At det ikke skal være en sånn, om 14 dager så kommer vi. Så derfor har vi hatt færre saker, eller fokusert på at vi skal ha færre saker, men at vi skal kunne være der når det trengs. Og så står det alltid åpent, og det er litt sånn sosialt, at døra er åpen, vi stenger ikke klokka 3. De som trenger å snakke med oss på kvelden, eller der skjer noe som krever at vi rykker ut, så har vi prøvd å gjort det så godt det lar seg gjøre. Men vi oppfordrer jo ikke til at møter og alt skal legges på kveldstimen, men vi skal i hvert fall være der. I de mest komplekse sakene så ser vi at det er en fordel at vi er begge to. Det er jo litt fordi vi har ulike kompetanse, og jeg kommer av og til litt kort i forhold til skole, og der ser jeg at Barbro er veldig god å ha med. Men vi passer på at vi har en hovedkontakt, at ikke det blir det er en som på en måte er hovedansvaret, men vi er to. Og så har vi skilt litt mellom aktive og passive saker. Og i det legger vi at aktive, der er vi jo, det sier seg litt selv, men der er vi veldig på. Og samler trådene og tar initiativ. Passer på at alle gjør det de skal gjøre. Og så kommer vi, når de blir litt mer passive, da tenker vi at vi står litt på siden og ser at ting fungerer, men det er skolen eller familien som tar kontakt hvis noe endrer seg. Og så er det ikke noe tidsbegrensning, vi har ikke satt noe sånn at det er 3 måneder, så er vi ferdige. Og det er jo fordi at det er veldig vanskelig å si, for tid noe er godt nok. Fordi ting, sakene er forskjellige. Og så er det jo våre problemer i forhold til covid, at vi får ikke gjort alt det vi tenker å gjøre. Vi ser ofte at de sakene som der er lite framgang i, eller som tar veldig lang tid og drar ut, der er det ofte egentlig mer psykiatri og gjerne barnevernssaker, som vi ser at der må andre inn før vi kan få gjort det vi tenker å gjøre. Eller vi må jobbe parallelt. Så da kan vi gjerne pause sakene. Før vi går i gang, så er det veldig viktig for oss å kartlegge og innhente informasjon før vi setter i gang noe. Og da er det veldig viktig for oss at vi har eleven med. Det å tre noe over hovedet på disse, det pleier ikke å fungere så veldig godt. Så det har vi hatt fokus på, og det har virket som det har vært en god ting. Og ambulerende er jo det at vi rykker ut, vi er på hjul, og kommer på morgen og dag, og altså prøver å komme der og da. Men så er det når det gjerne smeller for 5, så sliter vi jo litt, for vi er jo bare 2. Men så går det lar seg gjøre. Og så er det litt sånn, hva gjør vi i disse her sakene? Og det varierer jo veldig. For noen er det nok at vi har samtale med eleven. For andre så er det jo at vi må komme inn og samle trådene og koordinere litt. At det er for mange kokker, og at noen kommer inn med et nytt blikk. Vi bruker en del tid på å snakke og kartlegge elevene, og det er jo ikke alle som er veldig glad i å snakke, så da bruker vi ofte skjema. Det er mye foreldreveiledning og skoleveiledning. I miljøsaker, i mobbesaker, eller der dere tenker at det er noe med skolemiljø, så er observasjon noe som vi bruker, vi inn og ser over tid. Og så er vi jo med å iverksette tiltak. Vi lager gjerne dagsplaner og rutiner i heimen, hjelper skolen med belønningssystem. Egentlig en sånn, er vi mye mer rektorene og kommer med tips og utarbeider ting sammen med deg. Så jobber vi også miljøterapeutisk. Vi har jo hatt en del morgener hvor vi har måttet reise hjem til elever, hvor familien er frustrerte, at de får ikke elevene gårde. Og egentlig hatt veldig god erfaring med det. At det at det kommer noen, ikke for å skremme, men for å vise at du får ikke fred. Men for noen så blir vi jo en trussel at de heller går på skolen for å slippe at vi kommer, mens andre synes det er veldig godt. Så samarbeider vi jo med andre instanser. Det er jo veldig viktig, for det blir
Det blir mye søl hvis ikke vi snakker sammen. Vi har jo hatt TMA-opplæring, altså i forhold til det å håndtere utagerende atferd i skolen, til hvordan de kan være trygge selv hvis noe skulle skje. Vi driver med eksponeringsterapi. Altså veldig mange av elevene vi er inne på har jo en form for angst. Og så er vi en samtalepartner for foreldre ved behov. Det trenger ikke være veiledning, men nå er jeg sliten, nå trenger jeg bare litt oppbakking. Og så ser vi at denne lista er sikkert ikke ferdig, for det at det kommer stadig nye ting som vi må gjøre, eller det er nye behov. Så lista er nok ikke ferdig med hva vi gjør, men det er veldig spennende. Og så er det jo også utfordringer. Og det ser vi jo at det ofte det er en ny slide. Det handler litt om at vi gjerne kommer sent inn i sakene, at de har pågått lenge. Og når ting er pågått lenge, så er det veldig vanskelig å snu. Så er det jo et frivillig tiltak, i hvert fall for familien. Og det gjør jo også at av og til når ting blir, når vi gjerne trykker på litt feil knapper, eller synes det blir for skummelt, så backer de litt ut gjerne. Og så er det jo av og til utfordrende i forhold til samarbeid, for det er veldig personavhengig av. Det er jo dumt trist å si det, men det kommer litt an på av og til hvorfor en lærer det, hvorfor en skole det. Og det er jo en ting som en må jobbe med, at det da skal være likt. Du skal ikke være avhengig av hvem du er som lærer, eller hvem du er som saksbehandler en plass. Det som er vanskelig er når flere instanser er involvert, for da er det av og til motstridende råd. Et eksempel kan være at vi prøver å få en elev på skolen, mens BUP sier at eleven må være hjemme og slappe av og komme av seg. Og det er jo veldig frustrerende for foreldre når de får to ulike. Men det er jo noe vi må jobbe med og BUP må jobbe med, at vi er mer, snakker mer sammen. Så er vi jo avhengig av at andre gjør sin del av jobben for at vi skal kunne gjøre okka. Og det føler jeg mange ganger er halvparten av denne jobben. At vi må egentlig passe litt på. Har du gjort det? Har du tog den telefonen? Klarer foreldrene å fylle det systemet? Så det gjør det av og til litt vanskelig. Så er litt status per i dag. Akkurat nå så er vi involvert i 24 saker. Det er 12 som er avsluttet, hvor det egentlig stabiliserer seg, eller at vi har i hvert fall ikke hørt noe mer om at det er blitt stopp, eller at det er. Så da tenker vi at det går godt fortsatt. Og så ser vi at sakene kommer til dere jo ofte fra skolen, men også mestringsenheten får saker som de gjerne tenker at denne hører til hos ambulerende team. Foreldre tok kontakt, og så har jeg jo fått noen fra forvaltningsenheten, er det det heter? Ja. Så det var egentlig det. Så, ja. Takk. Er det noen som har noen spørsmål til Lise og Barbro her i forhold til ambulerende team og deres oppgave? Noen hjemme som vil spørre om noe? Nei, det kan jeg ikke se. Veldig oppklarende var det. Veldig oppklarende og informativt. Jeg kan legge til noe. Ja, da, det kan du få lov til. Damer om oppe meg, men de tjekker til. Ja. Jeg kan følge meg litt mer. Men legges opp det litt. På, de sa jo i hvert fall minst en gang at det var et toårig prosjekt, og at med covid da, utfordret litt i forhold til den så mye som altså oppstarten var egentlig parallelt med nedstengningen i mars 20. Så burde, og vi vurderer vel at kanskje at prosjektet kan gå litt lenger, eller så vurderer vi at prosjektet går over i vanlig form. Og endringen da, for nå er finansiert på en måte sentralt herifra, mens det blir en dialog med skolene og med ambulerende team om å få det
måten som de nå har presentert her, at det er en måte vi tenker vi skal ha permanent, som en permanent ordning. Men det blir en noe vi gjør, enten så forskyver vi litt for at du føler med litt mer erfaring, eller så beslutter vi det i løpet av året her, sånn at det blir noe permanent. Så nå så er gode tilbakemeldinger, og så det skjer ikke grunn til at vi ikke skal ha det permanent. Kan jeg få spørre om noe? I forhold til antall saker dere har, dere sier dere prøver holdt på å si å være tilgjengelig raskt, men er det sånn at dere føler at er det nok ressurser til å kunne nå over alle de som har behov for det? Kan dere si noe om det? Ja, skal jeg svare? Ja. Det er jo dager hvor elevene går på skolen, og da er det jo veldig, da sitter vi jo sånn, altså for da, men så har du jo de dagen der det gjerne smeller for mange på en gang. Og da er vi jo ikke nok. Nei. Men det er jo ikke, det er jo et godt tegn når vi lider å gjøre, for da er jobben gjort. Så ja, vi får det til som to. Men hvis mye går galt på en gang, da klarer vi ikke å opprettholde det. Å komme hjem eller være tilgjengelige. Nei. Og det er et rett svar. Så ser vi jo at det er vanskelig å planlegge dagene, altså sånn fordi at det, sånn som i dag da kommer jo telefonen og får ikke på skolen, ok hva skal vi da gjøre, eller vi trenger dere her, så det er sånn at du må ha mye åpen for hvis vi skal være ambulerende så må det være åpen, det kan ikke være sånn at vi fyller kalenderen. Nei. For da kan vi ikke rykke ut eller ikke blålys på hoveddommen. Nei. Vi supplerer uten kamera og sånt etter hvert. Vi tenker jo at gjennom det her, så for noe av det som er utfordringen, og som er utfordring, er jo at den kompetansen som Lise og Barbro har, er en manglende kompetanse ut da. Men at gjennom det her, så blir det litt bedre kompetanse ut på skolen også. At skolen i litt større grad skal kunne ta de sakene som ikke er så komplekse da. Det er litt av det langsiktige målet. Og det er jo ikke tvil om at det er en viktig jobb dere gjør, og sånn som samfunnet er nå, og utvikler seg fremover, så er det viktig med andre yrkesgrupper også inn i skolen, som sosionomer, vernepleiere, barnevernspedagoger. Så det er jo et viktig arbeid, og det blir sikkert satt pris på læreren der ute til å få inn, holdt på å si, andre måter å tilpasse, eller ja, holde seg til elevene på en måte. Så ja, takk for... Er det en spørsmål, Bjørnar? Ja, det kan hende de sa litt om det, men er det ungdomsskole eller barneskole som de har flest elever ifra? Ungdomsskolen. Akkurat. For meg så høres dette, ja, det er musikk i ørene mine, og jeg tenker det er veldig god forebyggende, og ikke minst kanskje forhåpentligvis god samfunnsøkonomi på sikt. Hva tenker dere om at når dere kommer inn i ungdomsskolen, opplever dere at det er saker der som dere kanskje burde vært involvert i på et tidligere tidspunkt? Nå er dere jo ganske nyoppstartet, sånn at jeg tenker hvis dette prosjektet og dette teamet for å jobbe over tid, så vil kanskje flere av sakene starte allerede i barneskolen. Hva tenker dere om det? Absolutt. Og når man går inn og ser på kartleget, så ser man jo at allerede i barnehagen det har vært tegn til det som utviklet seg til både skolevegring, angst. Så det man må bli flinkere på er jo å forebygge og få ut informasjonen før fraværet er for 10 dager. For det er jo ikke... Når fraværet er begynt, da har det gått for langt, på en måte. Ja, det kan jeg si meg enig i. Det er klart at jeg har jo som kjent en jobb der jeg ser jo litt av de mindre gode sidene i samfunnet og familie. Og det er klart at du kan se signaler allerede i barnehagealder. Og det er klart at hvis de som jobber i barnehagen har dere å spille på, og når de starter på barneskolen, så må dette være gull verdt. Så det blir interessant å høre hvordan evalueringen blir nå etter 2 år. Men jeg må si at dette var musikk i ørene mine. Takk. Jeg kan bare supplere litt på det.
Det er klart at vi ønsker jo å sette inn tiltakene så tidlig som mulig, i forhold til at du, og da jo yngre unger ned, hvis det er utfordringer. Og vi gjør jo flere ting samtidig. For BTI har vi orientert om i levekår før, og det kjenner de litt i hvert fall. Det rulles jo nå ut i alle enhetene, i både voksne og barn og unge. Og det vil jo bidra, forhåpentligvis, da, til en av intensjonene til at bekymring på det som det blir omtalt som nivå null, at det blir et system å fange opp til bekymringen der. Som, og det kan være ulike typer bekymring, men et av målene der er at da skal du sette inn tiltakene litt tidligere. For all erfaring sier jo at da trenger du ikke så omfattende tiltak. Hvis at du, ja, enten i barnehage eller barneskole, eller at du, bekymringen kommer i ungdomsskole. Men at du setter inn tiltakene tidligere er jo en av de tingene som BTI tenker vi skal bidra til. Da var det Hanne. Kristine. Ja, jeg lurte på, gjelder dette hjelp, den hjelpen dere gir, er det på barnetrinn og grunnskoletrinn, eller går det også på videregående? Nei, det er kun grunnskolen, ja. Ok. Det er fylkeskommunen som har sånn sett ansvar for det videregående opplæringen. Så det blir, det måtte ha vært noe samarbeidsavtale med dem, men det har vi ikke gått inn på. Flott. Bjørnar, er det ny eller gammel hånd? Det er gammel, jeg skal ta det. Ja, han er jo til gammel hånd da, hvis dere er ferdig. Er det flere som ønsker å stille spørsmål? Det kan jeg ikke se. Da vil jeg si tusen takk for at dere kom. Og så blir det spennende, som Bjørnar sier, å se på evalueringen av dette og se hva som skjer videre med det ambulerende teamet. Det er i hvert fall en viktig oppgave dere har. Tusen takk. Takk for meg for å komme. Ja. Ja. Vanligvis bruker jeg klapp, men det blir litt kunstig. Ja, ja, det er klart. Da er Anna på. Da, ja. Hei. Da vil jeg ønske velkommen til aktivitør og livsgledekoordinator Anna Elise Ekroll. Du begynte i jobben i november i 2020, stemmer ikke det? Ja, ja, i slutten av november. I slutten av november, ja. Og i dag skal vi få en orientering om stillingen din og hvorfor noen oppgaver som ligger til stillingen. Så da vil jeg bare si vær så god. Tusen takk for det, og tusen takk for at jeg ble invitert til dere. Jeg har gledet meg til det. Jeg hadde jo håpet at vi kunne treffes og vært i samme rom. Det er jo alltid mye hyggeligere. Jeg kan jo starte med å si at jeg er ny i kommunen, så jeg har veldig lyst til at vi starter med at dere sier noe om hvem dere er. Det er litt viktig for meg å vite hvem jeg snakker til. Er det i orden? Kan vi ta en runde på det? Det kan vi gjøre. Da kan jo jeg begynne med meg selv. Jeg heter Barthe Skydland. Jeg er leder av levekårsutvalget og sitter for Arbeiderpartiet. Da bare tar vi fortløpende Tom Rune. Og så ha på kamera hvis dere er her. Kjekkere å se dere. Er det ikke lyd på spørsmål? Nei, vi har ikke deg, Tom Rune. Ja, da kan jeg si det. Tom Rune Sleveland. Han sitter i levekårsutvalget for Arbeiderpartiet. Så hopper vi over til Bjørnar Stapnes. Heisan, Bjørnar Stapnes her. Jeg representerer Arbeiderpartiet i levekårsutvalget. Så er det Siv. Hei, det var Siv. Jeg er Arbeiderpartiet, andre perioden i levekårsutvalget. Så var det Iselin. Hei, jeg heter Iselin Skogen, og jeg representerer Høyre i levekårsutvalget. Det er min første periode. Så er det Hanne Kristine Berg. Hei, jeg heter Anne-Kristine Berg, jeg er nestleder i Levekår og representerer Fremskrittspartiet, og det blir vel også sånn sett en annen periode. Så er det Jan Kristian.
Jeg heter Jan Kristian Skatberg, og jeg er representant fra FRP. Ja. Kenneth? Kenneth Pedersen, KrF, andre periode, levekår og i kommunestyret. Anita? Anita Stengland heter jeg, og jeg er fra Senterpartiet. Karl Inge? Karl Inge Heggen, representant for Senterpartiet, levekår og i kommunestyret. Første perioden, begge plasser. Ja. Også Martin. Ja, jeg heter Martin Liland, og jeg representerer SV i levekårsutvalget. Første periode. Ja. Ja. Da var vi rundt. Ja, så bra. Da skal jeg prøve å finne en presentasjon, og skal vi se. Og mens den laster ferdig opp, så kan jeg begynne å presentere meg selv. Jeg heter Anna Elise Ekerhol, og nå har jeg jo jobbet i Egersund kommune, og jeg tenkte på det når jeg gikk inn til byen fra tog i dag, at det har jo vært en mørk tid siden jeg begynte 23. november, men du verden og fint å gå innover mot byen, og så bli møtt av så mye lys og lysende hjerte på rådhuset. Det synes jeg er veldig bra. Sånn. Og her ser dere meg. Der er jeg ute med en av mine gode venner fra H. Og jeg har jobbet noen år i H kommune. Jeg er vernepleier, og jeg har jobbet i demensomsorgen de siste årene. Jeg har jobbet på Klokkerhagen sykehjem, det er et spesialsykehjem for pasienter med demens. Før det så har jeg har noen års politisk erfaring fra H kommune og fra fylket, både organisatorisk og formannskap og kommunestyre. Ellers så har jeg jobbet i det private i mange år. Og så vil jeg si litt om, jeg har alltid hatt en veldig sånn interesse for hvordan helse- og omsorgstjenesten kan bidra i folks liv. Og spesielt da inn mot å være med og skape en verdig og trygg alderdom. Så har jeg vært veldig opptatt av at vi skal jobbe sammen og samhandling på kryss og tvers av enheter og organisasjonen. Og det er jo klart at det er for mange opplever nok at de blir veldig små i møte med det offentlige og helsevesenet, og det enkeltmennesket i møte med systemet, og hvordan vi som jobber i systemet skal tale den enkelte sak når de trenger det. Så jeg vil starte med å si litt i forhold til liksom bakgrunnsbildet, for det handler så mye om at vi som jobber i helse- og sosialsektoren og i kommunen, vi har ganske mange rammer som styrer det vi jobber med og måten vi jobber på. Vi har de juridiske rammene. Det er helse- og omsorgstjenesteloven, pasientrettighetsloven og så videre og så videre. Og så har vi en del stortingsmeldinger som mestring, mening og muligheter, og det kommer jo hele tiden nye kvalitetsreformer. Velferdsgaranti og morgendagens omsorg og leve hele livet og disse som dere har hørt om. Og i kommunen og i Egersund kommune så foregår det et kontinuerlig forbedringsarbeid som legger føringer for arbeidet vårt, både nasjonalt og lokalt. Og i tillegg til disse juridiske rammene så har vi jo de faglige rammene som legger grunnlag for arbeidet. Og så må vi jo forholde oss til de økonomiske og etiske rammene. De styrer jo hverdagen til oss som jobber i systemet og de som mottar tjenestene.
Jeg synes at dette bildet til Kjell Pahr Iversen, det illustrerer på en veldig fin måte. Struktur og system og rammer, det skaper en viss forutsigbarhet, og det gjør oss trygge. Og trygge ansatte, de kan løfte blikket, og så kan de kjenne seg frie til å bruke sin egen styrke og bruke seg selv. Og det gir rom for å skape gode øyeblikk og kreativitet og spontanitet i tjenesten. Og så har jeg blitt imponert over hvor mange gode system og hjelpemidler som er på plass i Egersund kommune for å skape personsentrert omsorg. Og det jobbes hardt for å finne nye måter å gjøre det enda bedre. Og når dere var med å bevilge penger til denne stillingen som aktivitør og livsgledekoordinator, så var jo det et av de redskapene som var der. Og så var det jo jeg som var så heldig og fikk den tilliten til å være med og stake ut veien som aktivitør og livsgledekoordinator. Og vi skal jobbe videre med å videreutvikle og samordne samarbeidet mellom kommune, de frivillige, næringsliv, lag og organisasjoner til det beste for alle innbyggerne i Egersund. Og alle gode øyeblikk teller. De setter seg i kroppen, og de gjør oss mer robuste for det som utfordrer. Og vi må være bevisste på fokus, og ha fokus på suksesshistoriene. De er så viktige, og de er det mange av hver dag. I Egersund kommune så er det ca. 1400 ansatte, og 900 av disse er i helse- og sosialsektoren. Og da sier det seg selv at det er ganske krevende med samarbeid på kryss og tvers. Og for innbyggerne i Egersund kommune så kan det oppleves litt vanskelig når de må fortelle historien sin mange ganger. Fortelle om hva de trenger og hva som er viktig for dem. Dette ønsker vi i enda større grad å gjøre lettere. Så kan jeg si litt om hva jeg har gjort til nå, og litt om veien videre. Jeg har brukt en del tid for å forstå hvordan det er å være innbygger i Egersund kommune. Når du kommer fra en annen kommune, så er det litt annen kultur, selv om det ikke er så langt unna. Så bor jeg i Hå, og jeg kommer fra Østlandet, flyttet til Hå i 94. Så jeg er vel en sånn hobby-jærbu. Men det er klart, det er alltid litt annerledes. Så det å prøve å forstå hvordan det er å være innbygger i Egersund kommune, har jeg brukt en del tid på. Og det er klart det er like mange varianter som det er egersundere. Og veldig mange de møter kommunen hver eneste uke. I barnehage, skole, helse- og sosialtjenesten, lege, fysioterapeut, kinoen eller på kulturskolen eller på sykehjem eller når det gjelder renovasjon og snømåking og så videre. Og da må vi jo fortsette å spørre, hva er viktig for deg? Det må vi gjøre hele tiden, og så må vi justere tjenestene etter behovene til de som skal bruke det. Og så blir jeg ganske imponert når jeg får en melding på fredag kveld, hvor strøing og veivedlikehold i Egersund er tatt vare på til helga, så for å sikre at de som er på jobb i helse og sosial skal komme seg trygt på jobb, og at ting skal være i orden. Det er godt samarbeid på kryss og tvers av enhetene, og det er veldig mye bra som skjer. Og så er det jo avgjørende å få innspill, og det gjør vi jo fra ulike kanaler. Vi har jo tilsyn fra statsforvalteren, der har jo Egersund fått noe påpakk i forhold til en del ting, og det må vi ta med oss videre og rette på og gjøre bedre. Vi har jo disse brukerråd og en del pårørende undersøkelser, og så har vi uformelle kanaler som gir oss en del signal som er viktig å ta med oss inn i arbeidet. Det er å være seg Facebook og dalende tidene. Så jeg måtte jo få meg et abonnement på dalende tidene når jeg begynte å jobbe i Egersund, og det er spennende. Så har jeg fått være rundt i kommunen. Jeg var heldig å kunne ta meg runde før jul, før det stengte ned igjen på de ulike avdelingene. Og det var utrolig fint. Jeg er utrolig imponert over fagfolk som strekker seg langt hver dag. Og det er klart vi er i en spesiell situasjon, så det krever mye av mange.
og de strekker seg lenger enn det vi kan forvente. Og så er jo en stor del av stillingen min, det går på det som heter livsglede foreldre. Der jobber vi mot å sertifisere livsglede sykehjem. Bo- og servicesentrene i kommunen har tatt mål av seg til å bli livsglede sykehjem. Og der har de det gjort et veldig godt grunnlag, og så skal vi starte enda mer spissing mot det når vi har utsatt oppstarten litt på grunn av koronaen. Ja, og livsglede sykehjem, hvis jeg skal si litt om det, så er det jo enda mer fokus på innhold i dagen som er tilpasset den enkelte beboer. Og det er klart, sånn som jeg sa innledningsvis i forhold til dette med rammene, dette er et hjelpemiddel å få på plass enda mer struktur og rutiner på de ulike sykehjemmene. Og det er jo et ledd i kommunens kvalitetsarbeid. Så vet vi jo veldig mye om at det med aktivitet og stimuli og innhold i dagen, det blir brukt mer og mer miljøterapeutisk, og å bytte ut medisin, det å ha seg en lang god tur og bli sliten, da kan man kanskje droppe beroligende medisin på kvelden og sovemedisin. Så kvaliteten, det livsglede sykehjem er et ledd i det å gi enda bedre tjenester på bo- og servicesentrene våre. Så når jeg begynte så var jeg så heldig at det lå en pott. Kommunen hadde søkt penger av statsforvalteren i forhold til det med koronamidler. Så vi sveiva i gang før jul og fikk lagd en julefilm for de som bor på institusjon og i boligene i kommunen. Samtidig ble den lagt ut på kommunens hjemmesider, så alle innbyggerne kunne se den til jul. Frivillighetssentralen de sto for en alternativ juleuke med julemiddag og konsert på Årstadtunet og på Hellvik. Så hadde vi en julekino for miljøtjenesten, og alle disse arrangementene ved hjelp av midlene så kunne vi ha smittevern i fokus. Og så har jeg brukt en del tid nå på nyåret i forhold til det med smittesporing. Så det går litt tid på det. Så kan jeg si litt om at oppgavene fremover, de er komplekse. Men det vil jo også si at det er mange muligheter. Vi lever og jobber i et samfunn i endring og rask utvikling. De kommunale tjenestene må i enda større grad enn tidligere være dynamiske og fleksible. Vi får flere oppgaver, flere tjenestemottagere og mindre penger til disposisjon. KS kaller det velferd i nytt terreng. For å kunne levere disse tjenestene innenfor både økonomiske, faglige, juridiske og etiske rammer, så må vi jobbe i kommunen, vi som jobber i kommunen, være villige til å tenke nytt. Kåre Hagen, han sier, omsorgskrisen skapes ikke av eldrebølgen. Den skapes av forestillingen av at omsorg ikke kan gjøres annerledes enn i dag. Sees, gripes og brukes mulighetene er en helt annen fremtid mulig. Velferdssamfunnet, det stiller krav om spennende tverrprofesjonelt samarbeid. Når nye behov oppstår, er det vår jobb å finne nye redskap og muligheter sammen med innbyggerne og lokalsamfunnet for øvrig. Ved siden av trygge tjenester, når brukerne og innbyggerne har brukne lårhalser, og at vi skal sikre god ernæring og opplæring og hverdagsrehabilitering, så må vi ha enda mer fokus på innholdet og mening i hverdagen. Fysisk, psykisk og mental helse, det henger veldig sammen, og alt må ivaretas for å ha det bra og skape gode øyeblikk. Og det er jo ikke et spørsmål om vi skal møte dette landskapet, men hvordan. Og jeg tror det er viktig med økt bevissthet og refleksjon. Hos alle, de ansatte, politikerne, innbyggere, for at vi skal kunne gjøre dette sammen.
Så er vi så heldige i Egersund kommune at det er en veldig sterk frivillighetskultur. Det er mange frivillige som bidrar med utrolig mange timer inn i kommunen hver uke. Det er med å gi bredde og mangfold i tjenestene. Kommunen jobber nå målrettet i forhold til frivillighetsplanen. Her vil vi bidra enda mer for å legge til rette på institusjonene våre. Kommunen har økt fokus på velferdsteknologi og nye metoder i jakten på effektive og trygge hjelpemidler for pasienter og pårørende. Og jeg tror jo ikke at vi engang har sett tenkt tankene for framtidens eldreomsorg. Men det skjer mye hele tiden. Så vil vi ha flere frivillige inn på sykehjemmene, bo- og velferdssentrene. Ikke fordi at de skal erstatte de ansatte, men de skal supplere og berike tjenestene. Og det er først og fremst medmennesker som ønsker å være med og spre glede. Og vi ønsker at Egersund i sine institusjoner i enda større grad enn i dag skal være åpne institusjoner hvor mange flere aktører kan være med å bidra. Og så er det jo dette som er målet, den gode dagen. Med verdighet, god livskvalitet, øyeblikkets verdi, hverdagsaktiviteter, aktivitetsbalanse. Vi skal fremme fysisk helse, og det er jo masse fokus på med røykestoppkampanjer og så videre. Og like viktig er psykisk og mental helse. Å gi innbyggerne følelse av identitet, mening og mestring, tilhørighet og trygghet og deltakelse, og en følelse av at de er en del av fellesskapet. Det er veldig mye menneskelig kapital i Egersund, og vi er hele tiden på jakt etter det på mange forskjellige måter. For å være med å skape gode dager med fokus på det som er friskt og den enkeltes ressurser og behov. Og det er jo flest hverdager, og vi må fylle dem med mye moro og hyggelig lag for alle og pøse på med gode følelser. Takk for oppmerksomheten så langt, og så kan du hende deg noen spørsmål. Skal jeg ta med? Takk, Anna-Lisa. Er det noen som har noen spørsmål? Hanne-Kristine. Ja, det er veldig spennende det dere holder på med. Jeg jobber hjemmesykepleien. Ja. Mitt hjertemann for helse og omsorg. Jeg har jo sett det nå, på grunn av COVID-19, så har det jo blitt litt annerledes drift på for eksempel dagsenter. Mm. Når vi er pasienter som ikke har like stort tilbud som vi hadde før det ble, pandemien kom. Vil du være knyttet noe opp til hjemmesykepleier og de som bor hjemme? På en måte et ambulerende dagsenter på en måte. Ja, ja, vi jobber nå i forhold til de midlene vi fikk av fylkesmannen, og vi kan klare å lage et alternativt opplegg hvor vi kan gå, reise hjem til den enkelte pasient, kanskje et par timer en gang i uka, eller og om det så bare er en gang vi kan gå hjem og på en måte skape gode øyeblikk, så er det verdt det. Så vi jobber litt alternativt nå, og så er det jo, nå er vi i en spesiell situasjon med vaksinering og sånne ting, så vi jobber med hvordan vi skal klare å gjennomføre det på en god måte med smittevern i fokus. Men ja, det er alle seniorer i kommunen jeg jobber opp imot, ja. Tusen takk. Ja. Siv. Ja, dette var veldig inspirerende å høre på. Jeg er jo helsesykepleier, men gammel sykepleier i bunn, så dette gleder jo et sykepleierhjerte. Og så er vi jo pårørende til eldre og opplever jo ting der også. Det med innhold i hverdagen, aktivitet og stimuli, det ser jeg jo. Det er mer behov for enkelte plasser i eldreomsorgen i Egersund enn andre plasser. Det jeg lurer litt på når vi får denne her livsgledekoordinatoren, og vi får en plass, sånn at det blir litt mer sånn rettferdig fordelt, for jeg opplever jo at det er litt sånn, litt avhengig av hvor du bor hen som eldre, om du får innhold i hverdagen. Blant annet 3 ABC. Der er det litt sånn
har vi fått tilbakemeldinger som folkevalgte at de savner litt innhold og aktivitet i hverdagen på den avdelingen, blant annet. Så litt sånn, blir det litt mer likt fordelt? Takk. Ja, det jeg kan si om det, det er at jeg har en veldig tanke om at det er oss i Egersund, og det er våre bo- og servicesenter alt. Og vi skal gå i takt, og vi skal gå sammen i forhold til denne sertifiseringen. Så alle disse kriteriene som ligger i bånd her, de skal oppfylles av alle. Og vi skal vente på de som ikke har kommet like langt på alle nivåer. Det jeg vil si om det, i mitt møte med Egersund kommune, så ser jeg at det skjer mye endringer. Noen er gode på noen ting, andre er bedre på andre ting. Men jeg tror jeg kan si det sånn at alle jobber iherdig for gode tjenester. Det er jo kjempestor forskjell på de som bor på de forskjellige avdelingene. Bare innad i en avdeling så har jo noen mye mer aktivitet enn andre, fordi at det er behovet. Så er det jo ofte sånn at det vi ser utenifra, ikke alltid, vi får ikke alltid hele sammenhengen, men det jobbes veldig med det. Og det er en veldig oppsving på 3ABC, hvis jeg skal si noe om det da. Der har de på plass nå en faglig koordinator som begynner 1. mars. Og det er enormt mye på gang, også der, som i de andre bo- og servicesentrene. Mm. Kan jeg bare få en liten ting? Vi har jo gitt litt penger da, bare for å si det, litt penger til sykehjem eller på 3ABC og 2 Vest for å få litt finere terrasser og lage det litt finere for de da på sommeren og våren. Så det går vi jo å vente litt på å få komme der opp og se på de fine terrassene etter hvert, bare for å nevne det. Ja, og da kan jeg si at jeg snakket med Vigrestad i Lions, og de er klare til å toppe det nå i vår. Så gleder vi oss til å ha dansefest på takterrassen på 3ABC. Ja, klar som et egg. Ja. Da var det Kenneth sin tur. Ja, jeg synes det var veldig interessant og spennende å høre dette som ble fremlagt nå. For å dra litt videre av det som Hanne-Kristine var inne på. Jeg jobber i transporten. Kenneth! Ja. Du vil bare snakke litt mer inn i mikrofonen. Du var litt vanskelig å høre. Ja vel. Er det bedre nå? Ja, snakk høyt. Ja, jeg pleier jo det, vet du. Ja. Ja, som sagt, jeg jobber i transporten og henter og kjører på eldre mennesker omtrent hver dag opp til Kjerjanes dagsenter. Og hjem igjen. Og jeg ser jo hvor stor betydning det er for alle av de å komme ut noen en dag i uke, noen to og noen flere, og få den sosiale kontakten og det tilbudet de har der oppe. Mm. Så er det sånn at mange av de klarer seg selv, andre trenger mer hjelp. Men alle setter veldig pris på, og jeg veldig fornøyd med det tilbudet Egersund kommune gir gjennom dagsenteret der oppe på Kjerjaneset. Men mitt inntrykk er jo at det er veldig mange av de eldre som sliter med ensomhet. Mange av de har familie og venner rundt seg, men en god del av de har lite og aldri besøk omtrent, gir de inntrykk av i alle fall. Og den ensomheten, det er jo noe som brer om seg i samfunnet også i dag, både for eldre og unge, for den slags skole. Men jeg hører litt tanker om at for eksempel Kjerjanes dagsenter, at det kan være aktuelt å åpne opp på kveldstid på lørdager, også for å bruke lokalene der oppe og gi et tilbud til de eldre. Er det noen tanker på akkurat det? Ja, det jeg kan si. Jeg har hørt skryt om deg, Kenneth. Og det er klart, når du møter pasienten og kjører dem på dagsenteret, og de blir trygt og godt tatt vare på dit, så setter den gode følelsen seg i kroppen og varer hele dagen. Og det er jo sånn det starter. Jeg vet mange kommuner har gjort det sånn, at de har utvidet tider på dagavdelingen. Og det kan godt hende
at vi skal tenke på det i Egersund. Jeg skal ta det med meg, og så skal vi undersøke litt. Vi vet i hvert fall nå at det er mange som er hjemme som har behov for å komme mer ut enn det de kan nå. Og så er det jo alle disse restriksjonene som gjør at det går litt for sent i forhold til det vi ønsker. Men det skal jeg ta med meg, og jeg vet fra kommuner som har det, så fungerer det bra, og jeg tror kanskje at man utsetter noen langtidsplasser, noen måneder, og kanskje mer enn det, med å ha nok avlastning for de hjemme, ikke minst. Da, Kenneth, var du ferdig? Ja, takk. Ja. Bare tenker du ned. Oi. Bare snakk, hvis du skulle si noe. Nei, jeg er ferdig nå. Du var ferdig. Da var det Iselin sin tur. Takk. Jeg ville bare si takk for en god innføring. Det var veldig kjekt å høre på deg. Det er utrolig bra at vi har fått denne stillingen. Og det er kjekt å høre at du er så engasjert når du snakker. Og at du har det enkelte mennesket i fokus. Så jeg gleder meg til å se fortsettelsen av arbeidet. Jeg ville bare si det. Takk. Tusen takk. Andre som ønsker å stille noen spørsmål til Anna-Elise når vi først har henne med her? Nei. Jeg vil også bare si at jeg er veldig glad for at denne stillingen nå er på plass, og at det er viktig sånn at vi kan gi et verdig tilbud, og ikke minst et tilbud med meningsfullt innhold, og skape den gode hverdagen for de som er på de bo- og servicesenterene, og også de som er i heimen. Og jeg gleder meg til å høre mer, og håper vi kan be deg tilbake her igjen når vi har fått på plass den sertifiseringen på bo- og servicesenteren og har kommet i gang, og høre litt hva erfaringer som er blitt gjort i forhold til det. Så det håper jeg vi kan når tiden har gått. Og, ja. Så ellers så vil jeg bare si tusen takk for at du ville komme og ha denne orienteringen, og lykke til videre med det arbeidet. Og Egersund kommune er en kjempeflott kommune, og en fantastiske by vi bor i, vil jeg si. Ja. Da vil jeg takke for meg, og så vil jeg jo oppfordre dere til å ta kontakt med meg når det er saker dere får med dere på fra forskjellige kanaler. Det er jeg jo helt avhengig av. Ok. Ja. Ja. Takk for meg. Ha det. Ha det da. Jeg lurer på som har med teget 2-3 minutter. 3 minutter før vi teger på neste orientering. Ja. Ikke logg dere ut nå når vi teger en pause. Bare la det stå på. For da kan det kan være vanskelig å komme inn igjen. Så bare la møtet svive og gå, skal til å si. Mute dere.
Da var vi på igjen, og nå skal vi ha en orientering fra kommunalsjef organisasjon og læring, Arild Sandstøl, i forhold til delegeringsreglementet del 1, og det kommer opp som sag nå i februarmøte. Marsmøte, ok. Ja. Da vil jeg bare si vær så god til deg, Arild. Tusen takk. Og så venter vi på presentasjonen. Ja. Da ser dere skjermen som Irene viste. Du gjør det, ja. Tusen takk for invitasjonen til å komme og snakke om delegering. Jeg skal snakke om den politiske delegeringen fra kommunestyret til rådmann. Kort om fra rådmann og ut i organisasjonen og om KF-delegering. Og saken kom opp til politisk behandling i mars. Hva er greia og hva er delegering for noen? Noen kjenner dette bedre enn andre, så derfor skal jeg ta litt sånn hva dette er for noe. Her ser en kjent bygning, og så ser en kjent sal. Og i dette bildet så er det slik at det der er ca. 200 lover som er delegert til kommunene. I utgangspunktet så er de lovene delegert til kommunestyret. Men det sier seg selv at alt kan ikke kommunestyret gjøre. Derfor er det behov for at også andre får oppgave og ansvar på de områdene som ligger til en kommune. Kommuner har mye å gjøre, og løsningen på det er delegering. Og da litt sånn billedlig fortalt, da, det er jo slik at det er mange av oss som har unger i barnehage. Litt sånn bilde på da, det er jo det å overlate at andre treffer beslutninger på egne vegne. Som foreldre så leverer du ungene dine i barnehagen på morgenen, fordi du må på jobb. Og da betyr det at du overlater en del av beslutningene knyttet til dine unger til de som er i barnehagen. Men når en skal, og hvis en skal i kirke til jul, så det er det en beslutning som ligger til foreldrene. Det er en prinsipiell avgjørelse som ligger til foreldrene. Det er et litt sånn bilde på det at vi delegerer også med ungene våre. Hva kan delegeres? Det er der loven åpner for det. Der det er ikke prinsipielle saker, at saken har vært belyst før, altså likelydende, nok så likelydende saker. Og at delegeringsrekker fylles. Det vil si at kommunestyret er på toppen, og over der igjen sånn som Stortinget. Og så går det ned til kommunestyret, utvalg, til rådmann, til kommunalsjefer, enhetsledere, ja. Og det skal fylle rekker. Der det ikke er lov, så er det der loven forbyr. Der det sies at det er kommunestyret selv som skal vedta den saken. At det er prinsipiell, det kan også være kontroversielle saker, eller at loven angir annen organisering. For eksempel så er det noe særlover, altså kommunelegen har noe eksempelvis, som ligger direkte til den funksjonen. Og her er litt sånn skille mellom prinsipiell, ikke prinsipiell, jeg var litt innom det, hva som på en måte er skillnaden. I dette arbeidet som vi gjør nå, sist gang delegering var oppe til behandling var 18. juni 2018. Og så er det utarbeidet den del 2, som er den administrative delen fra rådmannen ut. Så har det skjedd endringer i lovverket. Det har kommet en ny kommunelov, sånn at det nye delegeringsreglementet er oppdatert i forhold til nytt lovverk. Der er også gjort noe. Nå driver vi jo i rekrutteringsfasen. Kommunestyret har sagt at vi skal rekruttere en kommunedirektør, som er en kjønnsnøytral stillingstittel.
Og den kommer vi til å begynne å bruke når vedkommende tiltrer. Så da blir det endring 1, så lenge så står det rådmann i delegeringsreglementet, men det blir kommunedirektør når den tiltrer. Her er det bildet som jeg fortalte om, og her er det viktig at den på en måte styrer i linjene. Altså, vi er jo en linjeorganisasjon ellers også. Men her er det viktig at det er rene linjer i form av hvem delegerer til hvem. Og her viser det også hva som er del 1 som skal oppnå den politiske delen, og del 2 som er den administrative delen. Alle gode ting er 3. Det har det politiske som er del 1. Der er også ansvaret til rådmann slash kommunedirektør definert. Og i ny kommunelov så er nå kommunedirektørens ansvar i forhold til den daglige oppfyllingen, blant annet på personalsiden, den er lovfestet. Sånn at nå er det kommunedirektøren som har den daglige driften og men sagt, ansette, avsette og gjøre de tingene knyttet til alle under seg. Delegeringsreglement del 2 tar for seg at det er slik at en rådmann kan heller ikke gjøre alt. Så der er det definert ned til kommunalsjef og enhetsledere hva vi har ansvar for. Del 3 er et digitalt verktøy som heter KF-delegering. Det ansvaret for oppfylling av det ligger på veiledningstorget, og der er det åpent også for innbyggere til å kunne gå inn og se hvem er det som har ansvar for hva. Og der ligger det nede på lover og paragrafer, og det oppdateres både av KF selv og også når det skjer endringer i lovverket. Det er slik at det er noen som er faglig uavhengig av rådmannen. Det er fremdeles slik at de administrativt, altså de får lønn av rådmannen, men de har en faglig uavhengig rolle i enkelte saker. Og det er de som er nevnt her, klagenemnd, taksnemnd, eiendomsskattekontoret og barns representant i plansaker. Altså faglig ikke underlagt rådmann i de sakene. Det er slik at hvert kommunestyre skal vedta delegeringsreglementet for valgperioden i løpet av optimalt innen det første året av valgperioden. Nå er det besluttet at det skal opp i mars. Det som er, der er mye kjent og kjært i delegeringsreglementet, og det er ikke de store endringene annet enn det som er i forhold til kommunedirektør, det som går på endring i forhold til lovverk, og så er det noe som er særskilt i forhold til byggesager, og det er oppfølging av et vedtak fra kommunestyret i sag 133-19, hvor en ser på ansvarsforholdet, altså hva saker skal i planteknisk, og hva kan tas administrativt av type dispensasjonssager. Alle har nok å gjøre, både planteknisk og kommunen eller administrasjonen. Så det er å finne på en måte grensesnittet, hva skal være politisk og hva skal være administrativt. Og der har vi sitt hen til Sandnes kommune og Gjesdal kommune, som har en type forsøksordning med en sånn konstellasjonsutvalg, hvor politikk og administrasjon drøfter og finner ut litt hva skal, altså sorteringsjobb. Dette er sendt til Leinga og tillitsvalgte. Tillitsvalgte sendte vi det tidlig til. Og fikk noen innspill i forhold til det med kommunedirektøren, og det er tatt inn. Og det var også oppe i administrasjonsutvalget, eller det var like orientering som nå i administrasjonsutvalget på mandag, og det går til behandling der også i mars. Så vi jobber med å ferdigstille det sånn at det er klart i mars. Og her kommer det jeg for så vidt sa på tidligere slide. Det blir vedtatt til slutt av kommunestyret, og så er det
nybrottsarbeid i forhold til å se på effektivisering og gjøre en god behandling i forhold til saker på byggesag, som er nytt. Og så av alle ting så er det også noe i forhold til havn- og farvannslov til Eigersund Næring i havn, som foreslått for det de som kan det faget, at de skal ha delegert myndighet på det området. Takk. Ja, er det noen som har noen spørsmål til Arild i forhold til delegeringsreglementet? Det kan jeg ikke se. Klinkende klart. Ja, klinkende klart. Informativt og fint og veldig greie orientering før vi skal begynne å lese delegeringsreglementet. For å si sånn, det var, jeg vil si det på slutten, det var noe av det første jeg begynte å jobbe her i godt i lag med politisk sekretariat. Og hvis du vil lære mye om en kommune, jeg fikk mye læring i jobben med delegeringsreglementet, hvordan det virker. Så det kan virke litt, det er ikke det mest spennende, men det er et viktig arbeid, et viktig dokument, og vi er oppe i det støtt og stadig at det er viktig at alle vet hvem som har ansvar for hva. Og derfor er det veldig fint med den orienteringen som vi fikk nå her i forhold til når vi skal sette dere ned og lese delegeringsreglementet. Det tenker jeg er viktig for alle. Skulle du si noe i forhold til det KS-debatthefte, eller det var snakk om noe? Nei. Jeg tror vi skal greie oss. Ja. Men da vil jeg bare si tusen takk. For tid av dere Tone. Tone Tone, ja, da får jeg da sette opp pause fra kvart på 11 til cirka 11:30, er det sant, som står i programmet her, nei? 10:35, 11:30, 8:11, kanskje. Ja, nå ja. Jeg tenkte det var en lang pause. Men skal vi si litt i forhold... Altså, det er kule punktene som vi kan gjøre til dem også, kanskje. Det kan vi gjøre. Da bare fortsetter Eivind med sine orienteringer i forhold til det med Dalane Barnevern og Lund kommune. Bare stille inn kamera først. Ikke at det er så veldig langt, men det må i hvert fall være rett da. Da kan vi ha litt orienteringer, både det som står, og så har vi at Anne-Britt har noen som vi kan ta nå. Vi har litt slakk på tida, så jeg tror det skal gå bra det. Jeg skal først orientere om litt statusen i forhold til det samarbeidet i Dalane Barnevern, det vertskommunesamarbeidet. Om vi kjenner til sikkert, så ble det gjort et vedtak i Lund kommune i kommunestyret rett før jul. Og at de vurderer å gå ut av det samarbeidet. Det sitter i vedtaket til Lund, så lover vi at de skal ha en ny sak senest i juni nå i 2021. Og at hvis det da blir de vedtar at de går ut, så ønsker de nå at oppsigelsestiden er kortere i ett år. At den gjelder fra januar 2022. Og det ønsker de å ha skriftlig fra Eigersund kommune. Som en oppfølging av det vedtaket, så var egentlig uavhengig av det, så var det avtalt et møte i den rådgivende referansegruppa som vi har 4 ganger i året i Dalane Barnevern. Det var avtalt 16. desember i 2020. Da var det jo her til et tema med videre prosess. Men jeg kan jo si at nå bakgrunnen for det vedtaket, i hvert fall en del av det, er jo den forvaltningsrevisjonen som er gjennomført i Dalane Barnevern, som Rogaland revisjonen har gjort. Det gikk jo først og fremst på to ting. Det gikk jo på barns medvirkning, og så gikk det på vertskommunesamarbeidet. Det kommer frem at Lund opplever det
krevende samarbeid. Men Sokna og Egersund føler at det går greit samarbeid, så grovt sagt. I hvert fall i møte i desember, da, 16. desember, så orienterte Lund litt om sitt vedtak. Og vi diskuterte litt frem og tilbake rundt hvordan vi skulle gjøre det videre. Vi vurderte vel også sånn at hvis Lund tenker at de skal ut, så er 1. januar 2022 en dato som er grei å forholde seg til, i forhold til at da er en ny barnevernlov trer i kraft. Så da ble vi enige om at vi Sokndal må være enige i det, for indirekte kan det få konsekvenser for Sokndal. Og konsekvensene er jo en ting med barna i Lund kommune, men bemanningsmessig vil det potensielt ta konsekvenser. Men vi ble enige om at vi kunne gi kortere oppsigelsestid hvis de lander på at de vil ut, og sendte en skriftlig svar til Lund på det før 1. januar i 2020. Og så i mellomjula nå i 2020. Så hadde vi et møte som handlet om prosessen videre. Da var vi ønsket veldig at statsforvalteren skulle være med i prosessen. Det var det nye navnet på fylkesmann da. Så statsforvalteren med hun som er nå statsforvalteren, Lone Solheim, og hun som er avdelingsdirektør på helse- og oppvekst, Rigmor Kviadevår, var med på møte 7. januar, der vi gikk gjennom litt prosessen opp mot det som skal skje inn mot hvor tid Lund skal gjøre vedtak. Det var egentlig et godt møte. Det er jo litt utfordring at møtet er på Teams, da, når det er sånn møte der vi gjerne kunne ha vært rundt bordet og diskutert litt sånn på... Du får diskutert litt på Teams, men du mister noe effekt kanskje i det. I hvert fall så sier Lund at mye av de grepene som sånn sett er gjort, hvis de blir fulgt opp sånn som de håper, og så har de egentlig ikke noe. De har ikke utredet andre alternativ, sier de. Og de ser helt klart at de ikke kan stå alene, så det som er alternativ for dem er da å gå inn i lister. Men de ønsker primært å fortsette i Dalane barnevern. Og tenke å skrive en sak nå så fort som mulig for å få en avklaring så fort som mulig. Så fort som mulig er ikke nå, men kanskje mars. Det ønsker vi. Vi ønsker at det er bedre å få det avklart i mars enn i juni. Statsforvalteren skal være med videre i prosessen. Det blir et nytt møte i uke 8. Det skal være et nytt møte sammen med folkene. Så det er det som er statusen egentlig i forhold til det. Det som Lund har påpekt er jo er det som er utfordringen da, er nok at forventningen kommunikasjon har ikke vært god nok, og da handler det om begge veiene, vil jeg si. Så både det vi har kommunisert til Lund og det de har kommunisert tilbake. Så det vet ikke om jeg skal gå inn på det, men alle er enige om at det beste er å ha vertskommunesamarbeid sånn som det er nå. Så legger vi opp til en, ikke nødvendigvis annen struktur, men at vi forsterker noe av de møtene som er i den rådgivende referansegruppen. Det kan jeg komme mer tilbake til, og du kan spørre noe hvis det er noe mer spesifikt. Jeg tror jeg stopper det her i første omgang, så er det kanskje noen spørsmål. Ja, jeg ser Siv her på hånden. Vær så god, Siv. Ja, jeg sitter jo også i administrasjonsutvalget og er opptatt av det med alle ansatte i kommunen. Du sa at det kan få en konsekvens for bemanningen på barnevernet. Jeg mener at vi har en stilling ute per i dag, ledig stilling på barnevernet, som jeg vet og har hørt at sitter nyutdannede sosionomer og barnevernspedagoger og søker på i disse dager. Hva konsekvens vil det få for bemanningen hvis Lund går ut? Altså, hva gjør vi med de som nå blir nyansatte og sånn på så korte tid eventuelt? Ja, altså det er jo det som er potensielt utfordringen. Hvis vi da, hvis de vedtar i juni for eksempel at de går ut, så er jo hvis bemanningen var akkurat som nå, så vil det sånn cirka være 3 stillinger ned da, for Dalane barnevern. Og så er det jo Dalane barnevern har jo en ansatte som er permisjon med jamme mellomrom for at de føder barn. Så litt vil løse seg sånn sett, men det er klart det potensielt kan jo være en utfordring for at vi
Så antall faste stillinger skal ned da, hvis Lund går ut. Så vil du kunne si at det vil jo være Lund har ut noe. Det vil jo bli behov i Lund da. Hvis at de skal lage på EU og så, så det kan bli ledig. Men det blir jo en helt annen ting det. Og eventuelt arbeid i barnevernet i Lister. Men vi har jo ikke, vi har jo ikke ansvar for dem som er ansatt i Egersund. De er ansatt i Egersund kommune, dem da. Alle som jobber i Dalane barnevern. Det er jo derfor eget, og det som var vårt ankepunkt i forhold til det med å forkorte oppsigelsestida. Men alternativet, vi føler nok kanskje Lund sett litt, altså hvis vi ikke har skrevet det brevet til godtok det, så har de egentlig meldt seg ut. Vi føler at vi måtte godta det, for vi ønsker jo egentlig ikke for enhver pris å ha med Lund, men vi ønsker å ha med Lund i samarbeidet, sånn som det er nå. Og tenker vi skal få til det. Hvis det var svar på det du lurer på, Siv, det var kanskje mer en bekymring, og den deler jeg med det du sier. Andre som har noen spørsmål til leder for KO her, i forhold til Dalane barnevern? Nei, det kan jeg ikke se. Da går vi til status overordnet beredskaps. Kan du bare ta ditt først? Først da, så tenker jeg at kommunalsjef helse og omsorg supplerer. Mm. Både i forhold til smitten kanskje, og, eller med det heter det vi skal stikke i armen. Men status på covid da, Per, nå er ikke oppdatert om det kom noe nye i går, Anne-Britt, det kan jo du eventuelt si noe, men det har jo som de kjenner til vært nå på skoler i kommunen, og en barnehage var jo i hvert fall en dag. Vi har jo det på Grønne Bråten skole i forrige uke, der to trinn var i karantene pluss personale, så det var ca. 100 i karantene. Og da gikk jo skolene over til rødt nivå. Ungdomsskolene har jo vært på rødt nivå inntil i går, og noen har litt sånn overgang. Det er mulig å ha, så det er åpnet opp for en overgang i uka her i forhold til organiseringen. Men på Grønne Bråten så var det 57. trinn, ja, som var i karantene pluss personal. Det ble håndtert godt helga i forkant av det. Jeg skal komme litt inn på det når jeg kommer inn på den andre enden. At det er veldig operativt og godt samarbeid knyttet til det med smittesporing og oppfølging og informasjon. Når det er vurderinger fra administrasjonen i hvert fall. Koble inn dem som må kobles på, god informasjon ut. Og kjapt når ut til dem som på Grønne Bråten så ble det jo rengt at kontaktlærer rengt da ut til de aktuelle heimene som skulle i karantene i løpet av lørdags, ja midt på dagen tenker jeg, sånn grovt sett. Og så heldigvis så testet alle negativt både på test 1 og test 2 på Grønne Bråten, så dem er jo ikke i karantene lenger. Så fikk vi vel tirsdag, påfølgende tirsdag, som da var neste tirsdag, nei, forrige tirsdag, en situasjon der det var påvist smitte på Hellvik. Så det er sånn, det kan Janne Britt si mer om, men testsvarresultatene kommer i 10-11-tida om kvelden. Det medfører jo da at særlig når det er i barnehage og skole, og kanskje ellers også, så er vi avhengig av å ha en del klart til dagen etterpå. Så den natta satt vi faktisk en 12-14 stykker, tenker jeg, i møte fra klokka 12 til klokka 2. Og koblet på Hellvik skole, Hellvik barnehage, og fikk avklart i løpet av natta informasjon som skulle ut. Det ble sendt ut SMS, det ble gjort strategi på hvor tid skal vi begynne å ringe til heimene og ta kontakt klokka 6 om morgenen. Det ble lagt ut på hjemmesiden til begge enhetene og til kommunen. Og det ble avklart hvem som måtte i karantene ut fra det som vi kjente da. Og egentlig alt var klart, vil jeg si, når vi nærmere gikk og la oss klokka 2:30 om kvelden. Eller natta er det da. Så det er klart at det,
oppleves, særlig kanskje for dem som er ute på enhetene, som krevende. Dagen etterpå da, så samlet vi i hvert fall de kulturfax-lederne, og når vi sier samle nå, så er jo det på Teams, for å informere om det, og informert også det, ikke at de skal være i beredskap, men at det er, svarene kommer sent på kvelden, og at da ofte vi må kanskje ta kontakt hvis det blir på en annen skole og barnehage. Så der er det vel sånn at de tok test 2 i går, tenker jeg, de på Hellvik skole, for det var jo at barnehagen gikk klar, mens et trinn på Hellvik skole er jo i karantene, pluss ansatte knyttet til det trinnet. De var test 2 i går, ja, og er i karantene ut uka her. Stemmer negativt, så går de ut av karantene og vanlig gult nivå fra mandagen av. Ellers så har det jo fra 4. januar, når det ble strammet inn nasjonalt, så har det jo vært en del spørsmål i alle tjenesteområdene. Nå har jo ukentlig helse og omsorg tatt initiativ til et hverfaglig møte der vi kan sende inn spørsmål og få avklaringer underveis. Det er, jeg vil si, smått og stort av spørsmål. Et av dem som har blitt gjengångere er jo det praksiselever fra videregående som nå er ute i barnehage og skoler og for så vidt også i helseinstitusjoner. Der var det jo en pause, men nå åpner vi opp igjen, men med visse innstramminger eller visse restriksjoner. Jeg tenker at det er vel det som er, ja, vi åpnet jo hallene, ja, nå i går for innendørs aktivitet for dem under 20 år. Det var jo første to ukene i året, så var det ikke tillatt. Så den informasjonen ble gitt ut på tirsdag midt på dagen via idrettsrådet og lag og foreninger direkte. Ja, jeg tror ikke en andre ting å si foreløpig. Det kan være at jeg kommer på mer hvis det er noe som Anne-Britt sier, så tenker jeg på at det skulle jeg sagt der også. Men jeg gir ordet over til Anne-Britt. Så skal vi bare få stilt kamera på. Vær så god. Ja, da har jeg lyst til å si litt fra helse og omsorg i forhold til covid-19. Nå har denne situasjonen gått i bølge, som dere vet, i 2020-perioden. Og det påvirker jo både ansatte og beboere i stor grad. Vi har jo hele veien levert forsvarlige tjenester, men tjenestetilbudet er jo nødvendigvis noe forskjellig når alt er nedstengt, eller når det er muligheter for mer besøk, eller som det har vært nå, at vi har brukt munnbind en periode. Så rett over nyttår nå, så ble jo smittesituasjonen i kommunen veldig uoversiktlig. Og det krevde en mye større innsats i forhold til FISK. Det begrepet brukes mye. Store bokstaver, TISK, altså testing, isolering, smittesporing og karantene. Dere vil nok møte det ordet mange ganger, så derfor tar jeg bryet til bare ta den forkortelsen der. Flere nye personer har blitt involvert i smittesporingsteamet. For det er ikke sånn at det er noen som er fast ansatte i kommunen som sitter og venter på de telefonene. For det kan være uke med minimalt, og så kommer da denne situasjonen rett over nyttår, der det er kjempe mye. Og telefonene, da må folk være fleksible. Det er kan komme hvor tid som helst på døgnet, og det er veldig forskjellig etter hvor smitten er henne. Det er klart når det er sånn som Eivind beskrev, at det er barn i skolealder, og det er folk som arbeidsfører, der det er spredt over et stort område, så blir det jo et hovedpoeng at vi klarer å stoppe folkene, så på en måte muligens kan gå ut og smitte på ny. Og det var jo bakgrunnen for at vi satt i verk store tiltak når det faktisk var nok. Vi vurderte situasjonen sånn at hvis det var en stor andel av befolkningen som kunne bli smittet dagen derpå, for at vi ikke orket jobbe om natten, så blir det feil.
Hvis du snur deg litt mellom mikrofonen. Jeg hører litt dårlig. Og jeg hører dere litt dårlig. Nei, den lille der. Den lille der. Platen der. Hvis du snakker litt mot deg, jeg får den ikke lenger. Ja, jeg beklager. Er det noe jeg må gjenta? Nei. Er det noe jeg skal gjenta, eller går det greit? Det går bra. Ja. Ja. Noen enheter i tjenesteområdet er frigjort personal til å hjelpe til i forhold til TISK-strategien. Og da betyr det at de som er igjen på arbeidsplassen, da må gjerne de ta litt mer i de periodene. 710 koronatester hadde vi på det kommunale testsenteret i uke 1. Og siste uke i desember, da hadde vi 253, så det er ganske stor forskjell, og normalt så har det jo låget langt under 100. Og det sier jo noe om denne opp- og nedskaleringen som vi hele veien må holde på med. Første uke i januar så var det 15 koronapositive i kommunen som ble fulgt opp, og da er det med daglige telefoner, med registreringer og så videre. Det var 505 koronatester i forrige uke, og det er jo da et par hundre færre, og vi regner med nå at det er mindre i denne uka. Helse og omsorg inviterer til ukentlige avklaringsmøter, digitale møter, der alle tjenesteområdene kan delta, og der kommuneoverlegen og helse- og omsorgsstab alltid deltar. Temaet er koronasmittevernrelaterte spørsmål, og så legger vi referat fra dette møtet, legger vi inn i dette programmet, beredskapsprogrammet DSB-SIM. Så det blir tilgjengelig for alle som jobber med beredskap, det vil si alle lederne i kommunen og en del flere. I perioder med mer smitte og nye lover, forskrift og anbefalinger fra myndighetene, det er spesielt i de periodene vi har disse tirsdagsmorgenmøtene. Så de avslutter vi i perioder når det er rolig, og så er vi på igjen når det er behov for det. Siden koronasituasjonen endret seg over nyttår, så har vi hatt endret besøksregler på kommunale boenheter, og det er anbefalinger. Det er ikke noe som er forskriftsfester. Dette har vært en del av smittevernet før konsekvensen vil være så stor hvis vi får smitte inn på plasset med heldøgnsomsorg. Dette vil bli vurdert på ny på tirsdag, og vi regner med, hvis det ikke skjer noe helt spesielt, så regner vi med at vi går tilbake til de besøksreglene som er praktiserte før nyttår. Og nå har vi også hatt munnbindbruk siden denne smittesituasjonen kom opp over nyttår, og vi skal vurdere det også rett over helge, og vi regner med at vi stopper med munnbindbruk i helse og omsorg, og på den anbefalingen også til reisende med offentlig transport, hvis smittesituasjonen er stabil. Men det sender vi ut melding på tirsdag. Det har vært utsatt praksis til elever på videregående skole, og de ønsker vi velkommen nå og over helge. Og alle enhetene i helse og omsorg, de har utarbeidet kontinuitetsplaner som gjelder ut april måned. Der har de tatt høyde for 40% fravær. Det var utarbeidet det i forrige år også, i perioder, og nå har vi jo ny kunnskap, ny erfaring, og så gjør at vi justerer litt på disse kontinuitetsplanene. Det er så det skal være å sikre en forsvarlig drift også med en endret smittesituasjon. Det som er spesielt nå, det er jo at dette muterte viruset er så mye mer smittsomt, og vi vet ikke på hvilken slags måte det vil slå inn over oss på. Så derfor så kan vi ikke på noe vis slappe av for det om tallene går noe nedover. Helse og omsorg hele veien levert forsvarlige tjenester, selv om situasjonen til tider har vært utfordrende. Det har vært høyt sykefravær enkelte plasser, og det har vært mye ekstra arbeid relatert til smittevern og ekstraordinære tiltak. Og sånn som nå når vi skal i gang med vaksinering, så er det klart at vi klarer å få inn noen nye folk til å hjelpe til, men likevel så er vi helt nødt for å ha
kompetent helsepersonell med på den øvelsen. Og da vil det gå ut over tjenesteleveringen. Samtidig er jeg helt sikker på at hele befolkningen i Egersund tenker at det er dette vi må gjøre når vi har mulighet for å få vaksine, så er vi nødt for å gjøre de grepene som skal til. Selvfølgelig må vi ha en forsvarlig tjenestelevering, men vi må nok gå noe ned på enkelte ting og sette noen ting på vent for å klare den øvelsen. Det skal jeg si mer om i forhold til en liten orientering etterpå. Helsepersonell får 20% av vaksinene som leveres, og det overordnede målet for vaksinasjonsprogrammet det er å redusere risikoen for alvorlig sykdom og død og opprettholde essensielle tjenester. Så det er veldig mange som spør og ønsker vaksinen så fort som råd, og det er en veldig nøye prioritering der det er kommuneoverlegens siste ordet i den sammenheng. Den planlagte vaksineringen hittil, den går etter oppsatt plan, og den går fint. Og vi har meldt ifra til statsforvalter at vi kan ta imot så mye som en vaksine som skal dekke en fjerdedel av befolkningen, at vi kan ta det imot i løpet av 14 dager. Og det blir en kraftøvelse, så vi tenker at det klarer vi, for vi oppfatter at det er store vilje i organisasjonen og i kommunen til å få dette til. Det arbeides nå masse med vaksinasjonsplaner på tvers av alle tjenesteområdene, og det er opprettet en egen prosjektgruppe, tverrfaglige, for å planlegge og følge opp vaksinasjonen på systemnivå. Når massevaksinasjon starter, så er det nok en god del arbeidstaker som får en annen arbeidssituasjon. Og det er mange ansatte som er slitne, men vaksinasjonsarbeidet og planene rundt det, det fremstår rett og slett som et stort håp. Så jeg tenker i den slitenheten som mange opplever, så tenker jeg at det er der vi har håpet for at vi kan gå tilbake til en litt mer normal hverdag, og dermed så mobiliserer vi. Det er veldig mye arbeid som står på vent, i alle fall i helse og omsorg. Vi skulle ha levert planer, vi skulle ha det mye av utviklingsarbeid som vi ikke får til i den hastigheten som vi vil. Selv om det er utrolig mange som jobber ufattelig mye mer enn vanlige arbeidsdager. Så jeg håper på forståelse for at vi ikke klarer å gjøre arbeidet sånn som vi hadde ønsket. Samtidig så er ikke jeg i tvil et øyeblikk at det er det aller viktigste vi prioriterer nå. Smittesituasjonen per i dag er i kommunen oversiktlig, men vi blir advart at vi kan forvente lokale utbrudd, og spesielt det jeg nevnte at hvis det blir en større utbredelse av det muterte mer smittsomme viruset. Så vi justerer tiltakene i tråd med nasjonale føringer, lokale smittesituasjon, og det innbefatter også rådgivning til andre tjenesteområder i kommunen. Og til slutt har jeg bare lyst til å si at jeg er veldig stolt av å være en del av de ansatte i kommunen akkurat nå, der alle viser fleksibilitet, omsorg, velvilje, og stå på vilje, og det er på tvers av alle tjenesteområdene. Takk. Flott, Anne-Britt. Er Tone på nå? Hun var på, jeg så henne i sted. Hun var på. Men vi kan ikke ha noen spørsmål. Ja, det kan vi gjøre. Er det noen som har noen spørsmål i forhold til beredskapet covid-19? Siv? Ja, vi begynte jo å sende sms'er og litt sånn rundt befolkningen for en uke siden, halvannen. Hvordan ligger man i forhold til folk og folk flest til å få vaksinert seg og oppmelding på det systemet der? Og så, hva var det mer jeg tenkte på? Jeg kan komme tilbake til et spørsmål til etterpå. Ja, vil du svare på det? Ja. Oppmeldingen er i full gang.
Og der er gode systemer for det. Det mangler en del, men de har fått kjempemye inn, så jeg tenker det går etter planen. Vel, veldig bra. Jeg har bare lyst til å si at jeg tenker at vaksineringen tenker veldig positivt om det. For på helsestasjonen så vaksinerer de jo opp til 200-300 mennesker på en dag i influensavaksine, så jeg tenker med dette klarer vi, og dette får vi til. Det hadde jeg bare behov for å si, og jeg ikke tror jeg. Det som jeg bare har lyst til å si er jo litt i forhold til hjelpetjenestene for barn og unge, for vi har jo fått sentrale føringer at alt som går på barn og unge i kommunene skal holdes oppe og holdes trygg på og være tilgjengelig så godt som mulig er. Og det vi opplever i Sokndal kommune der jeg arbeider, det er at helsesykepleieren sitter veldig alene på skolen til å ha oppfølging som hjelpetjeneste med barn og unge. Det er en del fysisk fravær av barnevern, PP-tjenester og andre samarbeidspartnere. Altså, helsesykepleierne har et sykt trykk for tiden, for de er nesten de eneste som hjelpetjenester fysisk til stede på skolen, i hvert fall der vi jobber. Det var bare en sånn liten apropos, så ha tålmod med helsesykepleierne. Ønsker du, Eivind? Ja. Vi sier noe på akkurat det. Det siste du sa, Siv, når vi er på gult nivå i forhold til da, hva du refererer på, til, for første så har vi jo samme fokus som du sier, i forhold til sårbare barn og unge, og at da skal prioriteres fysisk oppmøte. Og så når det var delvis på rødt nivå, da, så begrenser vi jo hvor mange enheter en saksbehandler i PPT skal være innom per dag. Og sånn sett enn de for barnevernet også. Så det kan jo være at nå har gått på bekostning av det. Men her tar forventning og tydelig melding at møter og oppfølging knyttet til barn og unge skal prioriteres. Og at da skal det være fysisk. Ellers er det jo digitale møter. Ja, Anne-Britt, du vil bare... Ja, jeg har jo lyst til å bare si en liten kommentar til det, for det har vært en overordnet føring som blir nevnt, jeg tror det blir nevnt mest på hvert av de ugentlige kommunale møtene, akkurat det med prioritering av de mest sårbare grupperne. Det er barn og unge, og det er jo folk med psykiske lidelser, med utviklingshemming, som er veldig opptatt av at byrden av tiltakene skal ramme deg i så liten grad som mulig. Martin, da var du neste mann på lista. Ja, det er vel egentlig et spørsmål til oppvekst. Når det gjelder smittevern i barnehage og skole. For det er jo, altså barnehage og skole blir jo prioritert, og det er jo sikkert en rett vurdering. Men så er det også en del, både delvis i media da, men også som jeg får delvis gjennom min jobb, og også gjennom verneombud, og også får bekreftet av læreren sin organisasjon, at det er en del ansatte som opplever utrygghet på jobb, knyttet til det med å holde avstand til elever. Og at det ikke er noen mulighet for å kunne opprettholde den avstanden. Og det gjelder jo da spesielt, særlig på høyere klassetrinn, da, altså ungdomsskole og videregående, men selvfølgelig også andre alderstrinn. Så jeg lurer jo på, har kommunen noe fokus på dette? Hvordan ansatte skal forholde seg til det? Og så tenker jeg jo kanskje spesielt på ansatte som er i risikogrupper, ansatte som er over 60. Hvordan blir det ivaretatt? Takk. Ja, til det siste da, med ansatte i risiko, enten med underliggende sykdommer eller over 60, så er det jo en forventning om at det er oppfølging på en gjennomført arbeidsplassen i forhold til å legge til rette for det. Ellers så er det jo, hvis du er, og så vet jeg, forstår jo det, og ser jo det samme som du refererer til, både i aviser og innspill fra ulike fagforeninger, med den frykten. Det er klart, som det er organisert med kohorttenking, så legger det seg opp til at er du med i den gruppa i kohorten da, som voksen nå, så skal det kunne være nærmere enn det som... enn 2 meter. Og da er jo det klart, og det er jo det vi ser når vi da fikk utbrudd på Grønne Bråten og på Hellvik, så ble jo alle som var i de kohortene i karantene og testing.
Så klart at du har en, jeg skjønner den frykten som ligger i det, at du som voksen i et klasserom, men på, litt av poenget som vi har talt på, at du skal ikke vandre mellom kohortene da. Særlig på rødt nivå er jo det strengt, men på gult nivå så kan det være i samarbeidende kohort. Men det er jo noe til det som vi har snakket om hele perioden, og mye i høst, at den lenger herre varer, jo mer vil den frykten være gjeldende, kan vi si, frykten for egen helse, for dem som jobber nærme barn og unge, og for så vidt andre på institusjoner, der du må være nærme for å få utført tjenesten. Så det er jo en vurdering. Regjeringen er jo tydelig på at vi ikke skal stenge da, barnehager og skoler, at det er prioritet, og da når det er på rødt, så har jo ungdomsskolen hatt litt variasjon mellom hjemmeundervisning og oppmøte, men det er jo tydelig på at minst en gang i uka skal elevene være på skolen. Og det, da blir det jo det situasjonen du refererer til, det er Martin, at du som voksen, enten lærer eller miljøarbeider, kommer jo selvsagt nærmere enn 2 meter. Men da er jo at det blir innenfor den kohorten. Så er det den faren med at det er noen som er smittet i den kohorten. Ja, men så er det jo sånn som du for så vidt er inne på, at det å holde seg til en kohort er jo på det øverste klassetrinnet ikke mulig hvis eleverne skal ha en faglærer. Ja, det vet jeg vi har diskutert, og det gjør det litt ulikt. Det er jo det som blir avhengen da. Det har jo, når ungdomsskolen var på gult nivå, så var det åpnet opp på litt mer på tvers enn når man var på rødt nivå. Ja. Da, Kenneth. Ja, egentlig så har jeg 2 spørsmål. Til Eivind først. Sikkert kanskje et litt løye spørsmål. Hører du meg, Eivind? Ja, så vidt. Så vidt, men vi hører. Ja, men du skal gjøre sånt da. Nå har de vel åpnet opp aktiviteter for barn og ungdom under 20 år, etter jeg har forstått. Og du som sitter og følger dette titt, og vi vet vel egentlig hvor vei det bærer, men når det gjelder det så starter opp igjen for de over 20, nå tenker jeg breddeidrett og breddefotball og alt sånt. Hva tenker du om det, sånn som du ser situasjonen nå? Altså, vil det gå på både VG og månedsvis, kanskje, og helt til påske, før det kan komme i gang noen aktiviteter på det nivået der? Ja. Punkt 1, så må vi jo forholde oss til nasjonale retningslinjer, da, som sier det med over under 20. Men det er jo innendørs. Utendørs kan en jo trene breddefotball. Ja, men ikke som jeg ønsker med nærkontakt. Nei. Og ikke innendørs eller over 20 år, nei. Nei, det er klart, og det vet jeg er med i vurderingene og regjeringen også, uten at jeg har direkte kontakt med regjeringen, men jeg vet at det, via statsforvalteren, at det er jo det vurderingene opp mot den risikoen med å ikke ha det, ikke gi ha det tilbudet ordinært, med frafall og... Ja, det handler jo om helsa til barn og unge, det handler om inkludering, det handler om alle de tingene som vi er opptatt av for å ha det oppvekstmiljøet som vi ønsker å ha. Så det er klart det veies opp mot smittefaren, og jeg vet at det veies tungt, men vi kan ikke gå på tvers av nasjonale føringer, så lenge vi ikke åpnes opp for lokal tilpassing, da. Men foreløpig på det punktet har vi jo ikke gjort det. Så det, men jeg tenker at så fort de vurderer at de kan slippe opp mer, så gjøres det, tenker jeg. Ja, og da følger vi det. Ja. Ja, selv hvis kommunelegen sier at smittesituasjonen her tillater det, så ja. Gjør vi det. Ja. Takk for svar. Så var det et spørsmål til Anne Britt, altså vaksinering og ansatte i kommunen og sånt. Nå er det vel en del... Noen i alle fall som er skeptiske til å ta den vaksinen eller vaksinere seg. Hva tenker dere og sier dere om det? For dere møter vel den problemstillingen også, vil jeg tro. Det å vaksinere seg, det er helt alldeles frivillig. Både for ansatte og for innbyggere. Samtidig så har vi bedt ansatte i helse og omsorg at dersom de selv har et negativt syn og argumenter for å vaksinere
for vaksine, så må de være greie og holde det privat. For på jobb, så da er det myndighetene sine faglige råd vi støtter oss på. Så det er den tilbakemeldingen. Og så tenker jeg at jeg tror nok folk etter hvert, de som er skeptiske, at de etter hvert vil bli positive. Så nå fokuserer vi bare på til å klare å vaksinere alle som vil. For det er fryktelig mange som vil. Og så hadde jeg en liten kommentar, hvis jeg kan, angående det med risiko for smitte og det i skole, hvis jeg kan kommentere det litt. Ja. Klart at det er mye frykt i forhold til smitte. Og så tenker jeg at det kan nok reduseres noe med kunnskap. Og da tenker jeg på Folkehelseinstituttet. Der står det veldig tydelig oppsett i tabeller hva du bør gjøre hvis du er høy risiko, og hva du bør gjøre hvis du er lav risiko. Og så står det også en definisjon hva som er høy risiko i forhold til covid-19. Og det er ytterst, ytterst få. Så jeg tenker, hvis vi tenker at hvis du er over 60 og friske, at du er i risikogruppa, så det er noe totalt forskjellig i forhold til det som faktisk er høy risikogruppa, som er blant annet organtransplantasjon, immunsvikt, hematologisk kreftsykdom de siste 5 år, annen aktiv kreftsykdom, neurologiske sykdom og kronisk nyresykdom. Det er de som står på en måte som alvorlige. Så på en måte så tenker jeg vi må i alle fall støtte dere på den gode informasjonen som ligger på Folkehelseinstituttet, for den vil kunne være med på å gjøre ansatte noe tryggere, så kanskje har en oppfatning selv at de er i en veldig stor risiko. Takk. Flott. Da vil jeg si takk til begge kommunalsjefene for en grundig orientering, og det er en viktig jobb som blir gjort her ute i kommunen i forhold til det med covid-19. Nå ser jeg Tone bare på, så da vil jeg bare ønske velkommen til Tone Thunheim, Status aktivitetssenter for psykisk utviklingshemma. Vær så god. Yes. Takk for det. Vi går bare rett på. Dere var jo kjente med at det var en sak i juni, der vi skulle se videre på plassering av aktivitetssenter på Slettebø/lagerområdet. Vi skulle legge frem en plan på dette, eller tegninger, kalkyler, innen året 2020. Så var det kommunestyremøte den 14. desember. Da ble da vedtaket endret til at vi skulle også se på tidligere lokasjoner som tidligere var vurdert som uegnet på bakgrunn av ny informasjon. Skrivefristen var da, for at vi skulle få det med til dette møtet, var 21. Det vil si at vi hadde da en uke på å finne ut hva er denne nye informasjonen, pluss å gjøre en saksutredning. Det ville jo ikke la seg gjøre. Så det som er her, vi var ferdige med det som skulle være gjort ved desember, det ligger. Vi har nå jobbet videre med å se på det som var alternativet, altså Uni Nord og Hestnes, som også stod i den tidligere utredningen, som var vurdert som mindre egnet da. Denne uka så har vi hatt et møte med Uni Nord for å høre hva. For vi fant ut at den nye informasjonen hadde bakgrunn i at Uni Nord kunne gi oss et annet tilbud. Der var det en revisjon i høst på VTA-plasset, etter sånn som jeg ikke forstått. Jeg regner med at dette er den informasjonen som ligger til bakgrunn. At de kunne drive, de som hadde VTA-plasset kunne drive et lavterskeltilbud med dagtilbud eller aktivitetssenter. Så vi hadde en god samtale med Henrik Einar på mandag, der han kunne fortelle hva dette innebar. Det ville blant annet si at de måtte drifte aktivitetssenteret med egne folk, og at det var der ute. De har ikke mulighet til å leie ut bygningene til Egersund kommune for at vi skal kunne drive det på deres plass. Det er noe med finansieringen som bygningene deres er bygd opp på.
Og vi satt og snakket litt, og han sier med det som de da kan tilby, sier han at det vil jo ikke være i tråd med det som er kommunen sitt behov og ønske. Og der kan vi jo da, dere spurte litt, eller det var, ja, det var dere tror jeg som spurte litt hva som var viktig når vi skulle bygge dette aktivitetssenteret. Vi hadde jo lagt en sårbarhetsanalyse. Så sier det som er det viktigste, det er jo egentlig å kunne jobbe med en heltidskultur, og dette er jo noe vi har jobbet med i mange år. Hadde vi da selgt dere ut at de skulle drive aktivitetssenter for dere, så har vi ikke mulighet i det hele til å tenke en heltidskultur i miljøtjenesten. Per i dag så drives jo aktivitetssenteret primært med egne ansatte. Det vil si at på boligene så er det for det meste kveld og helg de jobber. Nå har jeg ansvar for noen boliger her på Slettebø-området. Der er det en dagvakt på den ene boligen i uka. Og ellers så oppmanner de med 3 stykk per kveld. Så det sier seg jo selv at det blir små stillinger, og fagligheten blir jo ikke god. Jeg treffer jo ikke folkene mine. Jeg treffer de gjerne 10 minutter før de begynner 3:10. Så jeg treffer de gjerne en overlapping før de må rett ut til brukerne. Så jeg vil jo si det at den er en av de viktigste punktene, i tillegg til at dette her må ha god framdrift, at det ikke er noe som velges som vil dra ut i tid. I går så hadde jeg et møte med NFU. De har vært litt på is egentlig i det siste. Vi har hatt et godt samarbeid med Kjartan Thu, som har vært leder. Nå har det blitt sett et nytt styre som vil jobbe for et aktivt NFU. Der er det 2 kontaktpersoner som skal være med i dette arbeidet, være okker ressursperson til den gruppen. Og jeg satt og snakket litt med deg i går i forhold til, for vi har jo da verger, og så har du NFU. Men vergerne blir jo også en del av NFU, for de har mulighet til å tilslutte seg NFU, som blir da en paraplyorganisasjon. Og de ønsker jo egentlig at de også skulle knytte seg opp til NFU, så at vi hadde et talerør til å forholde oss til. Det som de også sier, at NFU representerer jo en større gruppe av de som kommer i fremtiden, mens vergerne som vi har forholdt dere til er jo i større grad, holdt jeg på å si, de som er der i dag. Så blir det litt sånn tveget at hvem skal vi forholde dere til? Og sånn sett så tenker vi at vi forholder dere i størst mulig grad til NFU som en organisasjon. Da. Ja, nå snakket jeg meg vekk på noe som jeg ikke skulle. ja, ikke at det kom så langt. Så vi har hatt møte med Uninor, NFU. Vi har begynt å se på noen skisser ute i Hestnes for å få en kalkyle på hva det vil koste, for dette vi må ha jo hatt sammenligningsgrunnlag. Så det blir jo en like kalkyle, så det kan ses opp mot det som vi har fått på lager. Så det er egentlig det, og jeg ser at skrivefristen til neste møte, det er jo i dag, og det er jo ikke heller noe som vi klarer å få til, men jeg har et mål at innen skrivefristen 18.2, det blir jo møte til mars, og da håper jeg ikke at jeg har tatt veldig godt tid. Ja, så det var egentlig statusen. Takk, Tone. Noen som har noen spørsmål til Tone i forhold til aktivitetssenteret? Hanne, Kristine? Ja, jeg vil bare si det er kjempeflott at du er her og informerer. Dette har jo vært en av mine hjertesaker fra start 1. Lysgården var den første plassen jeg var på befaring for noen år siden. Så det er veldig gledelig, og jeg følger med, og jeg lovte at det som er midlertidig skal ikke bli varig. Så det er veldig bra. Dere gjør en kjempejobb. Takk. Egentlig så skulle vi jo så det her å sitte på tegninger, kos dere, det er det vi skulle i dag. Ja. Men sånn, du vet, de der politikerne, så endrer de meninger, vet du. Neida, det var flåst. Men det ligger klart, i hvert fall det som da var det som vi skulle gjøre til desember, så jeg håper på forståelse at vi ikke kunne klare å tegne og finne kalkyler da på 7 dager.
Jeg ønsker også å spisse litt i forhold til den sårbarhetsanalysen, og spisse den enda mer, for den var det litt spørsmål i forhold til hva er det egentlig som er det viktigste. Og nå tar jeg med det som jeg har fått innspill av fra NFU, og ønsker å spisse den enda litt mer. Og da tenker jeg den knyttes jo til samdriften egentlig av personal og heltidskultur, for det er det som egentlig er satsningsområdet her. Og så er det jo i forhold til plassering og sånne ting, der var jo egentlig satsningsområdet på Slettebø, som var et satsningsområde tidligere. Og per nå så tenker jeg at Slettebø er ikke et satsningsområde, og da må vi jo i denne boligsosial plan kunne se det som en sammenheng i forhold til plassering eventuelt av aktivitetssenter. Så vi skriver nok litt om tanker om det, og så ser det opp mot kommuneplanen. Kenneth, vær så god. Hvis du bare tar på... Ta på... ja, klart. Tone, er det lov å spørre, altså sånn at jeg skjønner det nå, så er Uninor ute av bildet. Nå står det ved Hestnes og Lager. Ja, det er jo egentlig det som står per nå. Ja. Er det lov å spørre og få et svar? Hvor er det mest hensiktsmessig å plassere det senteret? Nei, det er jo alt etter hva som blir satsningsområdet for dere. Jeg ser jo sånn sett fordelen med å være på Lager, det er jo nærmere et fagmiljø, nærmere videregående. Men så har du jo i Hestnes, der har du utområdet. Det er gjerne det som går fortere for å få det i gang. Så jeg tenker, jeg er helt åpen. Ja. Og så tenker jeg skal prøve å belyse så godt jeg kan, sånn at dere kan få ta avgjørelsen. For det er ikke jeg som vil stå på den avgjørelsen. Så det er liksom min... Veldig bra, takk. Takk, Tone. Da kan jeg skylde på dere, vet du, når alle ville hatt en annen plass. Ja, takk, Tone. Du sier noe om... Ja, du sier noe om at aller helst skulle man sitte på skissen. Jeg hadde jo håpet at det var gjort noen spadetag allerede, i forhold til hvordan saken har vært opp igjennom. Men veldig fint å få en status på hvordan det går med det med aktivitetssenteret. Og jeg tror det der med å få heltidskultur inn, det tror jeg er veldig viktig. For det er sårbart når man bare har helge- og kveldsstillinger og tilby, for eksempel vernepleier og sånn, det blir lite attraktivt. Så det at å få deg inn i hele stillingen på dagtid, det er veldig viktig. Så det er klokt at den ikke legger det til Uninor, som skal da være med egne ansatte. Det er i hvert fall min mening oppi dette her. Så får vi bare fylle... Du må ikke glemme fagarbeiderne heller. For det er de som... Du må ikke glemme fagarbeiderne, nei. For det er de som er jo i størst grad, for de trengs også, og de må vi også gjøre et løft. En viktig presisering det, Tone, så takk for den. De er viktige i alle arbeidsgruppen som jobber mot, og alle er verdige å få større stillinger for de som ønsker det. Vi kommer til å holde trykket oppe på saken, så litt orientering av status og oppdatering for aktivitetssenteret, da blir det litt mas fra levekårsutvalget sin side gjennom saken. Så synes jeg det er kjekt at NFU nå er koblet på. Der er mange ressurser der som kan bidra inn i det videre arbeidet som interesseorganisasjon. Da. Så det synes jeg er fint. Og det vil jeg si til møte med Uninor. Jeg og Henrik Reina har jo snakket tidligere om at det er ting som vi kan samarbeide om på sikt. Både at noen av gruppene kan komme ut til deg hvis det er noe. Så vi avslutter ikke vårt samarbeid, men samarbeidet blir ikke på den måten som de kunne tilby oss. Men vi vil se på et samarbeid der vi kan utnytte hverandre på en god måte. Ja, og det høres veldig lurt ut, for å si det sånn. Hvis jeg uttrykte meg sånn at en ikke skulle samarbeide med Uninor, så var det feil, altså. Men jeg tenker i forhold til å drive det
dagsenteret, så tenker jeg at det kan være klokt da, at kommunen selv har hånd om det. Ja, ja. Det var bare en sånn presisering for at det er viktig å få med at vi jobber veldig mot felles mål. Og det var da ja. Henrik Einar som sa det at hvis det jeg tenker å trumfe gjennom dette, så vil det ødelegge for oss igjen. Og det er faktisk det brukeren med at det aldri går på. Så det, ja. Det var et veldig nyttig og godt møte. Så flott. Da ønsker jeg rådmannen... Ja, det var bare til litt... Hvis Tone snakket kanskje om vi skulle gi litt informasjon i forhold til det med fyrfestivalen. Ja. Du ta litt først, og så kan jeg eventuelt supplere. Ja. Fyrfestivalen skulle jo egentlig arrangeres da 4.-6. juni. Vi hadde et møte, eller vi snakket sammen i siste uke, men egentlig så pleier vi å være ferdige å planlegge alt i november. I år har vi ikke begynt å planlegge på grunn av situasjonen vår som den er. De på sist den er en, hva de heter det, Erna de. Ja, det er pressekonferansen. Så sa de at vi måtte beregne å leve med restriksjoner frem til sommeren. Og da snakket vi sammen med Eivind at det ikke ville være forsvarlig å invitere til en fyrfestival i juni. Jeg har jo en del brukere som spør etter hvor tid skal det være, og jeg føler meg liksom hyklerisk når jeg da ser at det ikke kan bli, og så gir vi ikke beskjed til dem. I tillegg så er de fleste grupperne ligger brakk nå. Det er jo en del av dansegruppene som kommer som deltakere, og det er ingen av de som er oppe og går nå, på grunn av vi kan rett og slett ikke danse i ringdans, når vi ikke kan være nærmere hverandre enn en meter. Så det er nok ikke, det er ikke deltakere heller som kan være med til at vi skal kunne ha et. En god fyrfestival i år, men vi håper på at 2022 så er vi veldig, veldig klar. Ja. Helt klar på, hvis jeg kan supple med det, Tone, at fyrfestivalen er den viktigste festivalen for Egersund kommune. Så det er kun covid som gjør at vi avlyser den i 2020, og nå avlyser den i 2021. Kan være at hvis det alt blir at vi har en dag med nå i løpet av 2021 som kan erstatte noe for våre i Egersund. Men fyrfestivalen, sånn som vi kjenner den, skal vi ha når vi er i mer, når pandemien er over. Ja. Så ja, for meg er jo sikker på muligheten om det kan være en lørdag med et eller annet, der du, ja, et eller annet alternativ arrangement, men det er ikke noe som trenges en større påmelding eller større organisering enn det vi kan egentlig klare å hive oss rundt på egentlig korte tid. Ja. Bra, vi ser frem til fyrfestivalen kom igjen, så det får vaksinene der på plass. Ja, og det er faktisk en av de få arenaene de har, for dette, de jobber jo mot et mål. Når vi har dansen, når vi har drama, når vi har happy players, eller, og alle gruppene, så er det å jobbe mot et mål. Og det målet er jo alltid vår fyrfestivalen, og det gjelder de andre gruppene også. Så, men akkurat nå så er det jo ikke noen som opp og går, men det er viktig at de helt må noe å øve mot, sånn at de ikke kommer på trening bare for å være trening uten mål og mening. Så ja, så det er veldig viktig å presisere. Ja, det er godt. Det er målet er like viktig for den gruppen som for andre grupper. Det tror jeg vi konkluderer med. Det skal være en mening med det vi holder på med. Sånn er det. Ja. Det er godt. Takk, Tone, for at du for orienteringen. Så gleder vi oss til fortsettelsen, og så er vi litt utålmodige, kjenner jeg. Men ja. Det blir bra til slutt. Det er ikke bra dere. Så jeg synes det er faktisk å presse på. Vi må bare stille spørsmål, for det er det eneste. Så. Ja, vi kan begynne å grave sammen gjerne. Det er godt. Det er flott. Takk skal du ha. Da foreslår jeg det krevende å sitte på digitale møter, eller møter generelt, men spesielt digitale. Så da foreslår jeg at vi tar et kvarters pause, så er vi tilbake kvart på 12. Etter vi da? Dere kan gjøre hva dere vil nå. Spise eller gjøre hva dere vil. Kvart og 12 er vi tilbake.
Det blir litt tid for å komme på, for vi har litt problemer med nettverket. Så dere, 2 minutter til. Da var vi tilbake igjen. Kan det være lurt med et opprop for å se at alle er der? Ja, da tar jeg en kjapt opprop, så sier dere ja. Tom Rune? Han ser man, tror jeg. Må vise kameraet. Tom Rune, er du der? Jeg ser man, Tom. Jo, hvor står det her? Du sa han da. Ok. Ja, det står det. Ja. Siv? Jeg er her. Ja. Bjørnar?
Hei, jeg med. Flott, Iselin. Iselin, du med? Hvor står du? Hvor står du? Du på, men jeg hører deg ikke. Iselin? Du på? Ja, nå hører vi deg. Flott. Hanne Kristine Berg? Ja. Ja. Jan Christian Skadberg? Ja, jeg er. Flott. Kenneth? Ja. Yes. Anita? Ja. Karl Inge? Yes. Ja, og Martin? Jeg er her, ja. Flott. Da var vi alle mann alle. Vi fortsetter på sag 1 med spørsmål og orienteringer. Det er to orienteringer til ifra rådmannen, så da bare gir jeg ordet videre. Ja, og jeg gir sånn sett ordet direkte videre til konstituert kommunalsjef helse og omsorg, som har to sånn sett korte orienteringer. Vær så god. Jeg vil orientere om en prosjektstilling som jeg dessverre har måttet satt på vent. Det var utlyst en prosjektstilling som skulle gå inn i hverdagsrehabiliteringsteamet med minimum bachelor-bakgrunn. Og det var vi ønsket å bidra til at vi gikk enda mer fra passiv pleie til aktiv innsats, og at målgruppen ble også folk med psykiske lidelser. Og da har det blitt sånn nå i denne fasen at innimellom så må vi dessverre bruke noen ressurser fra hverdagsrehabiliteringsteamet i forhold til smittevern og oppfølging av denne TISK-strategien som jeg snakket om. Og i tillegg så er det jo en del av personene med psykiske lidelser som nok er ekstra redde i forhold til smitte. Og dette skulle jo være en prøveordning. Det var et ettårig prosjekt. Og det til å ha en prøveordning i en fase der smittesituasjonen bølger såpass som han gjør, så har vi kommet til at vi utsetter dette til høsten, og at vi søker prosjektmidler. Eksterne prosjektmidler. Det var ikke det vi hadde nå. Det var interne midler nå. Så vi har et mål om å få dette til fra høst, og for å få en reell forsøksfase. Vi var litt redde for at vi gikk i gang nå med dette året, og egentlig fikk litt lite erfaringer med den risikoen at det egentlig kunne bare bli skrinlagt. For det at vi fikk ikke sett hvor potensialet det var i forhold til dette. Jeg vet ikke om jeg skal åpne opp for kommentarer mellom, eller om jeg skal bare ta rett på neste. Du kan ta rett på neste, så tar jeg en kommentar etterpå. Ja, og det er et prosjekt angående heltidskultur og rekruttering som ble igangsatt på Kjerjanes Bo- og servicesenter. Det ble igangsatt fordi det var vanskelig å rekruttere inn i ledige sykepleiestillinger, og kvaliteten på tjenestene der ble utfordret. Det var mye helgestillinger for helsefagarbeidere, og det var høye turnover, og det var få store stillinger for helsefagarbeidere. Og det som jeg ønsket var gevinsten, det var høyere kvalitet på tjenestene, det var at personer skulle kunne bo lengre på Kjerjaneset, altså at vi skulle unngå å måtte ha de i så størst mulig grad, unngå at de måtte videre på sykehjem og måtte flyttes, for at de kunne bo der livet ut var målet. Vi ønsker et sterkere fagmiljø for sykepleiere, enklere å rekruttere og en bedre utnyttelse av kompetansen hos helsefagarbeidere og sykepleiere, og større stillinger for helsefagarbeidere. Og vi ønsker også færre helgestillinger, og vi ønsker en bedring av arbeidsmiljø og en økt effektivitet og kontinuitet. Og vi ønsker også å få frigjort tid til ledelse. Så er det mange utfordringer å ta tak i. Det er låg grunnbemanning, og det er en opplevelse av høy arbeidsbelastning,
og beboerne, funksjonsevnen til beboerne på Kjerjeneset, det har endret seg drastisk de siste årene. De som nå får tildelt leiligheter, enten det er serviceleiligheter eller bofellesskap nå, de har et mye, mye lågere funksjonsnivå enn de hadde for noen år siden. For folk bor mye lengre hjemme. Sånn som det er nå, så er det et økende sykefravær. Med der er økte krav til dokumentasjon, og det oppleves en veldig høy arbeidsbelastning og stort ansvar på Kjerjeneset. For å bøte på dette, så er de tog i bruk velferdsteknologi. Der har vært gjort en omorganisering i 2019, der er knyttet mye frivillige til senteret, og de jobber også for å bli livsglede igjen. Det som er de forstørrende elementene til å få til denne heltidskulturen nå, det er at det ikke er mulig å trekke ut sykepleierne fra vanlig grunnbemanning. Og det er ikke nok ansatte som ønsker å prøve langvakter. Mange sier at det er alt for travelt til å kunne klare å gå langvakter. Det er låge pleiefaktor, og vi har hatt et veldig stort sykefravær. Og det er vanskelig å avgjøre hva det egentlig skyldes. Om det er slitenhet på grunn av usikkerhet og restriksjoner relatert til covid-19, eller om det er andre ting. I alle fall så har vi vurdert nå at vi setter prosjektet på vent til august 2021, for at vi skal på en måte tenke at da anser vi at smittesituasjonen må være mye mer oversiktlig. Og så har vi også opprettet en ny spesialsykepleiestilling i januar 2021, der vi i denne perioden satser mer på fagutvikling og kvalitetssikring, og veiledning og undervisning. Og så i tillegg så leier de inn midlertidig på dag og kveld i helg, sånn så sykepleieren kan frigjøres til å gå sykepleierliste. Og det er rett og slett nødvendig for å ivareta forsvarlige drift og for å utnytte kompetansen. Så vil vi vurdere dette fortløpende, og i slutten av februar så vil vi liksom ta den første runden for å se om disse midlertidige tiltakene virker noe. Så, og i første økonomirapport, så vil, ja, nei, det var bare en liten bagatell om noe annet. Poenget med denne orienteringen er da, vi utsetter da denne heltidskulturen til vi får sortere litt grann mer i sakene. Takk. Da er Hanne Kristine. Vær så god. Ja, jeg vet jo det at det er en dårlig sykepleierdekning med at ofte så må sykepleier få distrikt 2 opp og hjelpe, blant annet å legge medisiner som har vært i høst. Da lurer jeg på denne pool, vikarpoolen som man starter opp for sykepleiere. Hører den deg til Kjerjeneset for eksempel? Er det ansatt folk i den stillingen? Hvordan ligger man der? Nå er ikke jeg helt sikker på de ulike stillingene, men summen av antall stillinger jeg holder på å si, der er for låg sykepleiebemanning, og der er for høyt sykefravær til at vi, det er det som blir hovedhindret i den heltidskulturen, uten at jeg kan svare akkurat hvordan det er med den vikarstillingen. Ok. Andre som har spørsmål i forhold til disse to orienteringene nå? En liten kommentar til herifra Anne-Brit. Vær så god. Da vil jeg også si bare at i første økonomirapport så vil det komme forespørsel om nødvendige bemanningsressurser til andre enheter. Der er utlyst to prosjektstillinger, og det er knyttet til en tjenestemottaker som har ressurskrevende tjenester. Det er en person som ikke har tjenester tidligere. Og så er det jo tvangsvedtak i miljøtjenesten. Det kan jo medføre at det vil komme
behov for mer ressurser for å ivareta det som statsforvalter krever i forhold til, tvang. Flott. Da ser jeg ikke andre som har meldt seg her. Jeg vil bare si litt i forhold til neste møte som skal være i februar. Foreløpig så er det ikke kommet inn noen politiske saker til det møtet, men jeg vil foreslå at vi holder av dato og tidspunkt. Det kan være at vi får til en befaring på Eigerøy skole, men det er alt etter hvordan det er med den covid-situasjonen. Så bare hold av dato det, men det kan også være at det møtet blir avlyst. Men hold av dato og klokkeslett, så får dere mer informasjon om det på et senere tidspunkt. Da har det kommet inn et spørsmål til møtet i dag, og det var Iselin. Irene bare finner opp spørsmålet, så kan du stille det, Iselin, hvis du vil. Ja. Jeg bare finner det. Kommer det opp på skjermen, eller skal jeg ta og finne det selv? Fram, eller? Det skal komme på skjermen, ja, nå. Da kan du bare stille spørsmål, Iselin. Tusen takk. Sånn status er med covid-19 per i dag, så er det mye mulig at vi får samme utfordringer som vi hadde i fjor, med tanke på barn, unge og trening. Jeg er klar over at det ikke er satt av midler til sommeråpne halver i budsjettet. Mitt spørsmål er om det er mulighet for å se om man kan finne en løsning på dette likevel. Da gir jeg ordet til rådmann, så svarer på spørsmålet. Vær så god. Ja. Takk for spørsmålet. Det var en oppfølging fra spørsmål som var tidligere, og sånn sett nå var en interpellasjon i kommunestyret i høsten 20. Og da svarer rådmannen at vi tenker at det, vi ønsker å finne løsning på å ha halla tilgjengelig i skolens ferie. Særlig gjelder det sommeren, og det er jo det spørsmålet rett går på her nå. Vi ønsker å ha det avklart før det blir juni, for det er da det som regel har kommet opp tidligere, da, og da blir det litt sånn armer og bein. Dette var også tema på idrettsrådet. Vi har et halvårlig møte med idrettsrådet. Det hadde vi i uka her. Da var det også informert om det samme som vi informerer om nå, at vi altså kutter oppvekst sammen med bygg og eiendom, ser på løsninger for å få til det. Og så tenker vi det i forhold til smittesituasjonen, kan det være at akkurat i 21, vi må gjøre vurderingen, men prinsippet så ser vi, tenker vi ut fra normal situasjon at vi tar ut med korona i vurderingen på den dagen vi har normal situasjon, så skal vi få det til. Tenker vi også nå ut fra koronasituasjon, og særlig det som jeg oppfatter å legge spørsmålet, at barn og unge, og det var også Kenneth opptatt av litt tidligere i møtet, at vi må tenke særlig på det nå for å få til ordninger sommeren 2021. Enten det halla eller andre ting som kan sikre de sårbare. Mm. Så vi er på, ballen på det og skal få til løsninger. Både på kort sikt, i forhold til situasjonen som det er nå, da tenker jeg på smitten, og på lengre sikt for å få til mer forutsigbarhet i forhold til det. Det har vært kjempebra ut. Tusen takk. Ja. Da var det ikke noe mer orientering eller spørsmål til møte. Så da er vi ferdige med sag 1. Kenneth, er du? Ja, jeg lurer på om jeg har lov til å komme med et spørsmål bare, som ikke er innmeldt. Det kan du, så får vi se om det går an til å svare på det på direkten, eller må komme tilbake til det. Men bare still du spørsmål og snakk litt høyt, for nå hører jeg deg litt lite igjen. Ja, det skal jeg gjøre. Det er egentlig to spørsmål i ett, som skal være effektive. Jeg bare lurer litt på statusen Eiger i skole, om den, det er mulig at den er noe som har gått mer hus forbi, altså, men om den er, sånn som den skal være, og at det blir tog i bruk til høsten, ikke sommeren altså, i år.
Det var det ene, og det andre er eventuelt de modulene, brakkene som står der, om det er vurdert, jeg rekker med at Eigersund kommune leier de, om det er vurdert når Eigersund skole står ferdig til innflytning, om det er vurdert å bruke en eller to av de brakkene på Helvik som en midlertidig barnehageløsning. Da gir jeg ordet til Råpan. Vær så god. Første del av spørsmålet kan jeg svare på. Det er jo at Eigersund skole blir åpnet og tatt i bruk august 21. Sånn som prognosene er nå, så tar vi over bygget i slutten av mars. Og så er det jo sånn som det alltid har vært, ikke alltid, nei, men sånn som revidert framdriftsplan har vært, at da, det som står igjen av Eigersund skole som første og andre pluss SFO, det skal jo, der skal det være skole ut skoleåret her. Og at det rives etter at den andre skolen er tatt i bruk. Så utområdet vil jo da jobbes med, altså den delen av utområdet, høsten 2021. Men framdriften er sånn at vi overtar bygget etter plan. Det andre med brakkene i forhold til, ja, det lå jo egentlig to spørsmål det også, da, om vi burde å ta dem over, det vurderer vi å kanskje bruke dem på andre steder. Men og da kan jo heller ikke være en variant, men det er ikke noe sånn at vi har gått inn aktivt og vurdert det, men det kan jeg komme tilbake til i neste møte. Vi tenker jo fortsatt egentlig at vi har en god midlertidig løsning på Helvik barnehage, bedre enn å sette opp brakker. Fikk du svar da, Kenneth, på spørsmålet? Ja, takk. Ja. Nå ser jeg, er det noen andre som har noe da på spørsmål de vil spille inn, eller? Jeg vet ikke, Hanne-Kristin, du hadde jo ikke med, kunne jeg orientert litt om generelt, eller hva tenker du om det? Ja, det var jo, jeg sendte en henvendelse til kontakter av noen foreldre, og, men det var jo nevnt navn i saken, så jeg kan ikke ta det opp her, men jeg har sendt den til Kaltvik, og jeg har fått et svar. Hvis du bare kan si noe generelt. Ja, det gjelder litt med farlig skolevei og fritt skolevalg og litt sånn. Ja. Jeg kan si kort generelt. Ja. Så kan jeg skrive litt i det skjemaet etterpå. Ja, jeg vet ikke spørsmål. Nei. Det går på, når det innskrives til første klasse i grunnskolen, så følger vi jo, så er jo nærskolen, er jo det som er prinsippet. Og på Helvik og Helleland og Eigersund, så er det ganske enkelt hvor kretsgrensene går igjen. Mens på Grønne Bråten, Husabø og Rundevold, så er det noen gater som er sånn at det er veldig tett om du skal dit eller dit, for de er såpass nærme hverandre. Og da er utgangspunktet, så får da foreldrene utifra gateadressen henvist fra det som er definert som nærskolen. Og så kan de jo søke om å gå på en annen skole. Og da gjøres det vurderinger på skoleeiernivå. Det er ulike grunner til at de søker. En av grunnene kan jo være farlig skolevei. Og da er det jo, ja, hvis det er farlig skolevei, så vurderer vi det sammen med vei- og utemiljø, for de er med å definere hva som er farlig skolevei. Og så kan det være sammensatte ting som gjør at vi sier at det blir innvilget, eller at det ikke blir innvilget. Hvis det ikke blir innvilget, så kan jo selvsagt det påklages. Sånn som det er nå i delegeringen, så er det skolesjefen som vedtar først, og da blir påklaginga til meg. Så kan det omgjøres hvis det er noen foreldre som ønsker å gå på en annen grunnskole enn det han får innvilga. Det er jo per definisjon fritt skolevalg i Eigersund. Så er det noe med skyss. Hvis det utløser skyss, så må da foreldre ta den belastningen selv. Hvis det ikke er særlige grunner. Det er det prinsipielle i det. Hanne, Kristine. Ja, og poenget her var at den skoleveien som disse barna har, er vel klassifisert som farlig. Og så det ville gjort at du fikk at du fikk drosje til Husabø, og de har bedt om
for å gå på rundevalg på grunn av nabobarn går på rundevalg, og skolebussen stopper rett, kan stoppe han kjøre rett forbi huset, det går to busser til rundevalg. Men da blir det ikke klass, da må de dekke den selv. Det er det de stiller spørsmål, hvorfor får hun drosje til huset, men hun kan få buss til rundevalg, og at kommunen dekker det. Det er der det ligger, altså. Ja. Jeg kan følge opp, og jeg vet at så, jeg synes, noen av dere er jo, eller alle kjenner sikkert at vi endret kretsgrensene for en 4 år siden på at de sør i kommunen som gikk til Grønne Bråten skal gå til rundevalg, og det medførte litt av den problemstillingen som du, Hanne-Kristin, tar opp her nå i forhold til noen som kan følge buss for å komme til rundevalg, mens hvis de da strengt tatt har en nærskole på Husabø. Så vi tar med det i vurderingene. Jeg vet ikke om jeg skal gå nærmere inn på enkeltsaker i levekår, men vi kjenner til problematikken rundt det, i det akkurat den geografien som er beskrevet. Sånn. Flott. Var det da noen som hadde noe i forhold til spørsmål, eller? Nei. Det kan jeg ikke se. Da foreslår jeg at vi er ferdig med sag 1 med spørsmål og orienteringer i levekårsutvalget. Så går vi på sag 2 som er debatthefte, eller KS-debatthefte 2021. KS spør hvert år sine medlemmer om å gi innspill til debatthefte. Og ofte så handler det om hvordan skal KS tilnærme seg neste lønnsoppgjør. I forbindelse nå med covid-19 så har en hatt eller årets debatthefte tar for seg to andre hovedspørsmål. Og det ene er, har vi nok tilstrekkelig handlingsrom for omstilling? Og hvordan forebygge og bekjempe ungt utenforskap? Så det er det denne saken går i nå. Og så er det til å komme med at de ulike utvalgene skal gi innspill til formannskapet som da samler trådene og eventuelt så kommer det opp i kommunestyret, det er nok ikke helt bestemt ennå. Så da vil jeg bare, de som ønsker ord i saken, melde seg på, og så en liten orientering her først fra rådmannens side. Kort, bare noe av det samme som var sagt i kommuneplanutvalget, for dem som var der. Som leder sier, så normalt så spør KS etter i forhold til forhandlinger. Så når de da kommer med det spørsmålet her, som egentlig er sånn sett mye større spørsmål, og er strengt tatt viktigere spørsmål, og så får vi ganske kort tid på oss, så valgte vi likevel å behandle det sånn som vi gjør nå. Og vi har ikke hatt noe brei, og så for eksempel de innspillene som går her, er vel skrevet av kommunalsjefene med stabene, og som er ikke involvert ledere, som vi normalt gjør på sånne store spørsmål, for det var rett og slett ikke tid til det. Det kom, og så måtte vi få det ut, og så hvis vi har gjort det på vanlig vis på så store spørsmål, for eksempel ungt utenforskap, som er noe vi er veldig opptatt av, så har vi jo involvert ledere både i helse, omsorg og kultur og oppvekst, på et helt annet vis enn vi nå har mulighet til. Så bare så de vet, det er litt noe de stusser på, hvorfor ble det ikke sagt. Jeg sendte inn det siste 5 på 3, når fristen var 3. Og det var veldig sånn på fristen, sånn sett. Så det er bare så de vet om det. Men vi valgte likevel å kjøre i den måten vi gjør nå, med litt åpenhet for å komme mulig at de forskjellige utvalgene kan komme sine innspill. Takk. Martin, vær så god. Ja, vi setter jo veldig pris på åpenheten. Jeg synes det var veldig greit å få lese de innspillene som administrasjonen kommer med. Så jeg har ikke noe innspill nå, men vi kommer sannsynligvis til å komme med et innspill i formannskapet knyttet til det som står om lærertetthet. For det er noe der vi ikke er helt enige i formuleringene på i alle fall. Så vet jeg ikke det mulige Arbeiderpartiet skulle være med på det. Det er ikke for å bekrefte. Vi har jo ikke helt klar en formulering enda. Nei, og det tenker jo jeg at vi kommer med innspillene som vi kommer med fra levekårsutvalget, så blir det jo sammenfattet videre det som blir sendt inn til KS da. Så da dukker nok opp noen innspill underveis, som Martin her sier. Siv, da er det din tur. Du er på lyden.
Nå? Ja. Det kom noen innspill fra Inger Sørli i forbundet på administrasjonsutvalget på mandag i forhold til bemanningsnormer i barnehagen, som de kom med et innspill på. Og så er vi også kommer jeg til å komme med et innspill selv i forhold til dette med barnefattigdom og lavinntektsfamilier i forhold til utenforskap. Det hindrer jo deltakelse i de sosiale settingene og aktiviteter i forhold til dette med lavinntektsfamilier. Og litt, jeg kommer til å skrive litt mer om, sende litt mer innspill i forhold til hva det fører til konsekvenserne, og kommer med litt forslag på tiltak. Hva kan vi eventuelt prøve å satse litt mer på i kommunen eller fylket. Jeg ser blant annet det med deltakelse knyttet til den største forskjellen i deltakelse knyttet til sosioøkonomiske faktorer finner vi i deltakelse i idrettslag faktisk. Så her bør det satses på noen tiltak. Og den nest største fritidsaktiviteten er fritidsklubben etter den organiserte idretten. Fritidsklubben er jo en plass der alle ungdommer kommer, og ungdom fra lavinntektsfamilier, minoritetsungdom, ungdom med sosialt svage relasjoner til foreldre og skole er overrepresenterte på fritidsklubben. Fritidsklubben er forebyggende, og der har vi en samvær og fellesskap, og det er gratis. Så er litt sånn, vi må se litt på dette her med fritidsklubber, idrettslag og barnefattigdom. Det er noe jeg føler vi må få noe inn i dette heftet. Takk. Ønsker du, Siv, du har jo kommet med noe skriftlig i forhold til det innspillene til KS debattheftet. Ønsker du gå gjennom det her, sånn at alle på en måte kan få se det, og så kan vi, hvis det da er noe uenighet om en, ja, for jeg tenker vi kan sende noe samlet videre fra levekårsutvalget. Så vi som har sendt inn innspill, tenker jeg kan gjerne gå gjennom det her, og så kan vi da eventuelt få noen tilbakemeldinger hvis det er stor uenighet. Så hvis vi tar opp din og Fussi, går du gjennom det du har spilt inn? Jeg leser det jeg har skrevet. Ja, det kan du gjøre. Ja. Det kommer snart. Ja. Bare si når jeg skal begynne å lese. Ja, da tror jeg vi har det oppe, så da kan du bare begynne. Det er litt skrivelig, for det ble skrevet sånn ca. 12:30 i natt, men dog likevel viktig. Barnefattigdom og lavinntektsfamilier fører ofte til utenforskap. Det hindrer mulighet for deltakelse i sosiale aktiviteter, for det meste å koste. Utsatte familier, det er for eksempel der det er rusmisbruk, psykiske lidelser hos foresatte, familier fra andre kulturer, familier med omsorgssvikt og så videre. Da har barnet allerede et utenforskap ved å vokse opp i sånne familier. 84 000 barn i Norge lever i familier med vedvarende lav inntekt. 290 000 barn cirka i Norge lever med foreldre med rus eller psykiske lidelser. Barneombudet sier at uansett årsak til utenforskap, så er det grunn til bekymring for disse ungene. De kan oppleve en tapt barndom. Det går ut over livet videre, det går ut over utdanningsmuligheter, det går ut over helse og deltakelse i arbeidslivet. Vi må se litt på dette med unge lovbrytere. Disse havner i et utenforskap, og de trenger tett oppfølging for å bli inkludert tilbake til samfunnet. Tiltakene i forhold til barnefattigdom og dette med unge lovbrytere må være både sentrale og lokale. Det er skrevet handlingsplaner for hvordan vi skal forhindre eller forebygge utenforskap ved barnefattigdom. For eksempel er det nevnt å øke engangstilskudd ved fødsel. Der er foreslått gratis foreldreveiledningskurs for førstegangsforeldre. Der er satt noe om å satse på boligstøtte til barnefamilier, øke rekruttering av ungdom fra lavinntektsfamilier inn i sivile og politiske organisasjoner. Der er snakk om tilskuddsordninger til idrettslag som kan ta imot barn og unge som ikke har økonomi til å betale seg inn. Vi snakker om losfunksjon, det har vi allerede, det må vi fortsette å ha. Vi snakker om å utrede fritidsklubb og ungdomsklubber. Det er tilskudd til arbeidsgivere som tar imot ungdom på sommerjobber. Vi vil ha fritidskortet fremdeles.
Vi vil se nærmere på familiens hus og gjerne inkludere NAV, som kan gi økonomisk veiledning og planlegging for disse familier. Vi må satse på barn som pårørende og styrke kompetansen i kommunene på hvor lavinntektsfamilietematikken kan medføre. Vi må ettervern og barnevernsbarn og frivillige gjerne som fadderordninger for å inkludere familier. Og så sa jeg litt om de største forskjellene. Det er ofte knyttet til deltakelse i idrettslag, og den nest største er fritidsaktiviteten utenom idrettslagene er fritidsklubben eller møteplasser for ungdom. Og at fritidsklubben er jo en forebyggende arena. Det er de samvær, fellesskap, det er gratis. Ungdomsorganisasjoner påpeker selv at fraværsgrensene på videregående skole må være veiledende og heller danne utgangspunkt for individuell oppfølging når de ser at en del ungdom blir vekket mye fra skolen. Og ungdomsorganisasjoner nevner gratis eller rimeligere skolemat for å utjevne de sosiale forskjellene. For noen har ikke mat med seg på skolen, for de har ikke penger til å kjøpe mat. De snakker om møteplasser for ungdom, som er viktige faktorer for å hindre utenforskap. Og de ønsker NAV-veiledere på skolen, og de ønsker mer aktive rådgivere i forhold til utdanningsvalg. Så barnefattigdom og utenforskap, der må man ha tiltak tidlig. Takk. Flott, Siv. Viktige tema dette, så altså, det tenker jeg kan legges med videre, som sagt, til formannskapet. Og hvis det er noen i utvalget som har noen store innvendinger med det, så tenker jeg at da melder dere på. Iselin, du hadde jo et innspill i forhold til den. Har du hånd oppe, ja? Ja. Jeg ser ikke det herifra. Bare si navnet dere nå, for nå ser jeg bare presentasjonen. Ja, det er Iselin som har hånd oppe. Ja, vær så god. Jeg synes bare det var et veldig viktig innspill i Siv. Så jeg synes det er veldig flott at du tok det med. Absolutt. Ja. Helt enig. Hadde du også, Iselin, spilt inn noe i forhold til KS-debattheftet? Ja, jeg gjorde det i dag. Jeg var ikke sikker på at vi kunne det, men nå spiller jeg det inn. Og jeg er et til, men det er ikke helt ferdig. Nå ser det ut som at vi mest sannsynligvis får dette i kommunestyret også. Men det blir litt formannskap, er det sant? Det skal i hvert fall til formannskap. Der skal det uansett. Og så kan det se ut at det blir kommet til kommunestyret også. Ja. Men vil du ta det du har spilt inn? Det kan jeg. Ja. Kommer de opp på skjermen, eller skal jeg finne de? Det skal komme opp på skjermen, bare et øyeblikk. Det er mye å holde styr på, så vi er mer enn gode til. Du bare begynner når du kommer opp, Iselin, sant? Ja. Ja. Ja, klart. Det første er at skolen er en viktig sosialiseringsinstans for barn og unge. På valgprogrammet til Høyre så hadde vi et punkt om å få flere miljøterapeuter inn i skolen. Vi vet at miljøterapeuter allerede gjør en god jobb når det kommer til barn og unge. Miljøterapeuten har positiv effekt på hele skolemiljøet. Miljøterapeuter er også viktige i relasjonen til interne og eksterne samarbeidspartnere som PPT og BUP. Kontakt med foreldre og foresatte. Med å ansette flere miljøterapeuter inn i skolen, kan Egersund kommune forebygge utenforskap. Det var den ene, og den andre er at det er viktig å inkludere flere i det sosiale fellesskapet på arbeidsplassen. Høyre er sentralt til å jobbe aktivt med satsing når det kommer til varig tilrettelagt arbeid. Siden 2013 er antall VTA-plasser økt fra 9300 til 11000 plasser.
Det er bra, men det er fortsatt et udekket behov for plasser i VTA-ordningen. Jeg jobber selv med flere av disse menneskene som benytter seg av VTA-plasser. Og jeg ser hvor viktig denne jobben er for den enkelte. De lyser opp når de får være med og bidra. Det gir de økt selvfølelse og verdighet. Med å få flere VTA-plasser fortsetter med kampen mot utenforskap. Men de må jo skrives om litt da. Så ja, takk. Ja, veldig bra, Iselin. Jeg ser jo at dette er en sammenfattende. Nå skal jeg lese opp de punktene som er holdt på å si, som jeg også har sendt inn, og så kan vi jo se om vi kan... Det går litt på det samme, så vi ser om vi kan sammenfatte det litt, for vi da sender det videre, at dit legges til på. Men veldig viktig punktet. Er det noen som ønsker ordet? Og så si navnet da, som sagt, for jeg ser bare presentasjonen her. Ok, de har kontroll på siden av meg, sier de. Så det... Ja, jeg skal si det. Nei. Ja, da venter jeg bare til mine innspill kommer opp. Ja. Ja, da er det punkt 4. Hva er det viktigste kommunen og fylkeskommunen gjør for å lykkes med å forebygge og redusere ungt utenforskap? Det å sikre nok læreplasser for yrkesfagelevene er viktig. Det vil bidra til både til at vi får mer kompetent arbeidskraft og at færre faller inn i utenforskap. Dette må skje i en samhandling mellom det offentlige og private næringslivet. Å ansette flere miljøterapeuter i skolen, det være seg sosionomer, barnevernspedagoger og eller vernepleiere, tenker jeg er viktig. Det er en annen måte å tilnærme seg eleven på. Det vil være avlastende for lærerne, konfliktdempende og føre til mindre bråk og uro i klassen, som ofte skyldes manglende oppfølging av ulike psykosociale problemer. Skolen er en viktig sosialiseringsinstans for barn og unge, og en viktig arena for å utvikle kunnskap, holdninger og dugelighet, sånn at de kan mestre livene sine. Dette er viktig for å kunne delta i arbeid og i fellesskap i samfunnet, noe som igjen er med på å bekjempe ungt utenforskap. Tilgjengelige spesialpedagoger på hver skole tenker jeg kan være nyttig. Disse må være tilgjengelige når barnet trenger det, og trenger ikke nødvendigvis være knyttet opp til en kontaktlærerstilling. Og det å oppfordre arbeidsgivere, inkludert kommunen og fylkeskommunen, til å ta inn innvandrere for arbeids- og språktrening. Og så punkt 6, for å legge til rette for kommunens fylkeskommunen arbeid med ungt utenforskap, hva bør KS særlig gjøre fremover for å ivareta sine roller overfor medlemmene? Og der er også det du snakket om, Iselin, med å opprette flere VTA-plasser. Arbeid skal bidra til å utvikle ressursene til den enkelte det gjelder gjennom tilrettelagt arbeid, og til å sånn at de kvalifiserer seg for vanlig jobb ved å produsere varer og tjenester. Det er liksom målet med de VTA-plassen. Og også det at en ikke skal føle seg holdt på seg utenfor. Det er viktig for denne lille gruppen som det gjelder. Så det var de innspillene. Det var da jeg tenkte kanskje i slutt at vi kunne sammenfatte eller legge ditt på i tillegg til det som allerede var, sånn at vi sender det videre. Er det noen som har noen innvendinger i forhold til det i utvalget? Kan jeg bare tilføre noe en liten sånn enn to fingre? Det kan du få lov til å si. Går det an å få inn noe? Vi har jo snakket om det før. Dette uten CV. Altså går det an å få noe inn i det? De som er uten CV og forhold til utenforskap i forhold til arbeidslivet, og sånn går det an å flette inn noe av det.
Vil du skrive? Ikke uten CV. Hull i CV-en var det vel. Det er vel det som er definisjonen på. Hull i CV-en, ja. Ja, jeg har på hånden. Ja, Iselin. Ja, det er vel passiv. Det er kjempeviktig å få med det med hull i CV-en. Så det bør de absolutt. Det kan vi få inn. Ja, da vil jeg spørre, skal vi skrive en av dere noen forslag til tekst nå som legges med nå fra levekårsutvalget, eller vil det gi innspill til formannskapen og det, altså komme med denne i etterkant? Hva tenker dere inn mot grupper for eksempel da, som spiller en gruppeleder? Kan vi ta det inn mot formannskapet at vi... Ja, for jeg tenker det kan jo spilles inn til gruppelederen til gruppen, og så blir det tatt videre til formannskapet. Så det går jo an til å gjøre det på den måten også. For dette, der vil nok komme flere presiseringer og holde på seg innspill underveis. Så jeg tenker det her er en begynnelse, og så kommer der jo mer underveis, tenker jeg, som blir spilt inn videre til formannskapet. Da foreslår jeg at vi gjør det sånn. Nå vil rådmannen også si litt, men vi fikk et tillegg til KS-debatthefte i går fra rådmannen, fra leder helse og omsorg, som en tenker legges til i denne saken. Er det noen som har noen innvendinger mot det, at det blir lagt inn i den saken med KS-debatthefte? Nei, det kan jeg ikke se. Men da vil jeg gi ordet videre til rådmannen. Vær så god. Ja, og da er det gode innspill fra alle partier. I hvert fall alle støtter seg bak, det hører jeg. Det som jeg tenker bare er viktig å si, som jeg sikkert er klar over det, at dette er jo innspill til KS som de skal jobbe med. Så de ikke tenker at dette er noe, har de sagt ifra til Egersund kommune, at vi må ha ansett flere miljøterapeuter og spesialpedagoger. Det er innspill som sentralt skal jobbe med, så vi ikke tror, bare sånn, det er viktig å presisere det, at det er innspill på hva som er viktig fremover i tiden til KS å jobbe med, og gode innspill. Viktig presisering, takk, Eivind. Og du skal Anne-Britt si noe mer om det, vil du det? Hvis du ønsker, jeg går ikke, så kan jeg. Du kan si litt i forhold til hva... Da tenker vi at konstituert kommunalsjef, Anne-Britt, kan gå litt, i og med at det kom etterskjent, så kan du gå gjennom hvertfall en kort versjon av det. Ja, hovedessenten i. Ja, det var innspill som jeg hadde i møte i kommuneplanutvalget. En tilføyelse fra helse og omsorg på en del av spørsmålene. Hva er viktig, er det viktigste kommune og fylkeskommune gjør for å lykkes med nødvendig omstilling? Og da tenker vi at kompetanse, det er avgjørende. Og da er jo at det er lokale muligheter for utdanning, sånn som Dalane videregående som starter opp sykepleieutdanning. Og de også vurderer å starte opp vernepleie- og barnehagelærerutdanning. Og lønnsmessig så tenker vi også at faggrupper som er spesielt etterspurte bør prioriteres sentralt, for det vil bidra til at de blir mer attraktive utdanninger. For tjenesteområdet helse og omsorg så gjelder jo dette spesielt på vernepleier og sykepleier. Samtidig så tenker jeg det er viktig å få fram at fagarbeiderne gjør en helt uvurderlig viktig jobb, og vi er avhengig av alle de ulike faggruppene for å få dette til. Det bør også gis overunderføringer og økonomiske virkemidler som støtter opp om forebygging, uten at vi må redusere i tjenestelevering. For kommunen her, så er den alderssammensetningen som vi har på befolkningen nå, det gir oss litt ekstra utfordringer. For tjenestebehovet vil jo øke blant de eldre, samtidig så ser vi at tjenester til barn og unge øker. Og det blir veldig uheldig hvis det ender opp med en harde prioritering mellom muligheten til å tilby forsvarlige helse- og omsorgstjenester opp mot
det til å forebygge. For det er klart, hvis vi lar ting komme alt for langt, så blir jo det veldig krevende i neste ende til å klare å behandle det. Så forebygging, det bør styrkes. Mulighetene for å drive forebygging bør styrkes fra det sentrale. For å sikre handlingsrom for omstilling, så tenker vi at det er nettverksarbeid på tvers av kommuner og fylker, og med bruk av digitale verktøy. Det er gode og effektive verktøy, som gjør veldig mye, og vil kostnadene være begrenset når vi kan bruke digitale verktøy. Hva er det viktigste kommuner og fylkeskommuner gjør for å lykkes med å forebygge og redusere ungt utenforskap? Da har vi lyst til å peke på helsestasjonstjenesten. At det er viktig å styrke den. Og sånn som dette her vi har startet i kommunen med implementering av samhandlingsmodellen BTI, det er jo, tenker jeg, avgjørende verktøy for å komme i mål med å jobbe målrettet for utenforskap. BTI er jo en samhandlingsmodell for tjenester som møter gravide, barn, unge og foreldre der knytter undring eller bekymring til. Og da er jo hensikten til å kvalitetssikre helhetlig og koordinert innsats uten at det blir brudd i oppfølgingen. Det har jo vært mange eksempler i de siste 10 årene på at vi ikke har jobbet godt nok helhetlig. Vi har nok veldig mye stykkevis og delt på plass, men det helhetlige mangler vi. Og da tenker vi at hvis nasjonale føringer også støtter opp om dette behovet for helhetlig og strukturerte innsats, så vil det være en hjelp. Manglende utdanning og helseproblemer, det er jo ofte årsak til utenforskap, og et godt psykisk helsetilbud er viktig. Og da tenker vi at tilgangen på ressurser vil være viktig. Og da all den kursvirksomheten som er i regi av mestringsenheten og frisklivssentralen, så gir et lavterskeltilbud, må vi vel kunne si. Så også at nasjonale føringer og fylkeskommunene støtter opp om sånn noe. Norskopplæringen synes vi også det er nødvendig å peke på, for vi tenker at norsk kunnskapen er nok avgjørende for flyktninger og innvandrere for å unngå utenforskap og for å kunne bidra i et samfunn. Og så er det et spørsmål om det spesielle statlige styringsvirkemidler i tillegg til kommuneøkonomi som kommunen og fylkeskommunen opplever er særlig begrensende for mulighetene til å forebygge og redusere ungt utenforskap. Da har vi lyst til å peke på ressurskrevende tjenester. De siste årene så har kommunen sin andel i å dekke utgiftene til ressurskrevende tjenester. Det har økt flere ganger. Og dette er med på å øke forskjellen i samfunnet, mener vi, innenfor et område der det allerede faktisk er store forskjeller. Det er utfordrende at enkelte mottakere har behov som kan utgjøre en betydelig del av en kommune sitt budsjett til helse- og omsorgstjenester. Dette burde vært løftet opp på et annet nivå, og at det ikke... jeg tenker det er feil vei utviklingen har gått her. Det skulle ikke vært lagt så mye økonomisk belastning på den enkelte kommune hvis vi virkelig mener alvor med å unngå utenforskap. For å legge til rette for kommunens, fylkeskommunens arbeid med ungt utenforskap, hva bør KS særlig gjøre fremover for å ivareta sin rolle overfor medlemmene? Da peker vi noe på noen prosjekter, for eksempel veien til arbeid, et samarbeidsprosjekt mellom kommunen og AKS. Og vi tenker at jobb, det fremmer integrering i lokalsamfunnet, og arbeid og utdanning, det er med på å skape tilhørighet. Veien til arbeid, det har
et utspring i lov om sosiale tjenester, der det er aktivitetsplikt for mottaker av sosialhjelp. Og vi tenker at det er et kjempeviktig arbeid, og bare til informasjon så er det NAV, de har 7 stykk i dette tiltaket nå, en på ventelista, og har veldig positive erfaringer med det. Så vi heier på liknende ordninger. Takk. Takk, Anne-Britt. Da ser jeg Kenneth her oppe, hun er. Nå er det jo snakk om ungt utenforskap vi snakker om, og jeg er enig i alt som ble sagt og alt som ble lagt frem og skrevet og alt mulig sånn. Men jeg har bare lyst til en litt enkel tankegang, er jo egentlig at utenforskap gjelder jo en del voksne også, i et lokalmiljø og i et samfunn. Og ofte kanskje så starter det med de voksne som også går ut over unge og ungdommer, at de også opplever sånn utenforskap. Og jeg bare sitter her og tenker at vi har vel alle, uansett hvor tiltak som blir satt i verk og forebygging og alt mulig sånn, i skoler og overalt er veldig bra, men både du og meg og vi voksne i et nærmiljø, i et samfunn, i et lokalmiljø. Vi har et stort ansvar med også for å være med og hindre utenforskap, enten det gjelder de voksne eller ungdommene eller unge. Og det tror jeg er litt viktig kanskje å minne om at kanskje vi må se litt på oss selv også som voksne, hvor vi kan være med og bidra med i det daglige når vi treffer folk som vi vet kanskje sliter med å komme inn i et fellesskap. Jeg tror vi faktisk kan være med og bidra ganske kraftig til godt der nede. Takk. Takk, Kenneth. Det er klart at hver enkelt innbygger i samfunnet har en viktig oppgave når det gjelder det med utenforskap. Så en viktig betraktning det. Nå ser jeg Siv her, hånden oppe. Ja, men bare si først til Kenneth at jeg er helt enig. Det tar en landsby å oppdra et barn, er det et ordtak som sier, og det står veldig sterkt. Vi har den gode naboen som kan eventuelt smøre med en matpakke til en ekstra unge som ikke er det greit på siden, eller vi kan be inn naboen som ikke er det så greit på middag i gang av og til, så alle kan gjøre litt i forhold til utenforskap. Og så har jeg bare lyst til å skrøyde veldig av helse og omsorg og de innspillene. Det var vanvittig mye bra. Og så har jeg lyst til å si at Dalane Utdanningssenter hadde med en orientering ifra på administrasjonsutvalget på mandag, der Gudrun fortalte at når de setter i gang med kompetanseheving på Dalane Utdanningssenter, så er det behovsprøft. Altså de går ut og søker kommunen, hva er det vi har behov for kompetanse på? Og så prøver de å lage et opplegg, et utdanningsløp på det kommunen har behov for. Så jeg ble veldig imponert av den orienteringen Gudrun kom med. Og nå er det sykepleierutdanningen, den desentraliserte. Vi satser på vernepleierutdanning i 2022 eller 2023 snakket om, og så står barnehaget, pedagoger eller lærere også på lister. Så Dalane Utdanningssenter er veldig på. Det skal de ha. Og vi får faktisk en sak i kommunestyret nå på økonomisk støtte til Dalane Utdanningssenter. Så der må vi være på. Takk. Og der vil jeg bare si at vi kommer nok til å bestille en orientering fra Dalane Utdanningssenter i levekårsutvalget, sånn at vi får en god orientering her i fagutvalget. Så det skal vi gjøre. Er det da noen som ønsker ord i forhold til innspill til KS debattheftet? Det kan jeg ikke se. Da anser jeg saken som ferdig. Så går vi videre til sak 3. Godkjenning av møte. Det er bare innspill til. Jeg tror ikke det er vedtak. Det er ikke noe vedtak på det. Saken går som referatsak i alle utvalg, også i administrasjonsutvalget, og så at den gir innspill til
Men det blir behandlet som en politisk sak i andre. Ok. De tar den til orientering ja. Med følgende innspill. Ja, ok. Ja, beklager. Men da, ja, da vil jeg foreslå at saken tas til orientering, og at en gir de innspillene som har kommet, går videre fra levekårsutvalget til den videre behandlingen da. Noen som ønsker å stemme imot det? Nei, det kan jeg ikke se. Da var vi ferdige med sag 2.21. Så går vi til sag 3.21, godkjenning av møteprotokoll fra levekårsutvalgsmøte 3.12.20. Er det noen som har ønsket ordet i saken, eller har noen kommentarer til det? Selv så har jeg bare en liten kommentar, det er bare en liten presisering, men jeg så på Kenneth, der sto Arbeiderpartiet, Kristelig Folkeparti, så bare at en retter opp i, det er noen sånn som henger med. Det er noen sånn som henger med bak der. Ja. Kenneth, vil du si noe? Nei, det er systemet. Du må ha på lyden. Du må ha på lyden, Kenneth. Akkurat den så jeg også faktisk, men jeg hadde glemt den vekk igjen, så takk skal du ha. Ja, men det blir en korrigering på det. Ellers noe som har noe i forhold til den saken? Nei. Da var den ferdig. Og så er det referatsager, sag 421, referatsager til levekårsutvalget. Da er det to referatsager i ICART. Og SMISO. Noen som ønsker ordet i saken? Nå må jeg bare få opprøse. Sånn, da... Nå, Siv var først ser jeg på rekke her, og så Hanne Kristine. Vær så god, Siv. Ja, da har jeg bare et spørsmål i forhold til SMISO, Senter mot incest og seksuelle overgrep i Rogaland. Og at vi skal gå inn i sånn fireårig avtale med deg. Og for all del, jeg støtter alt sånn, men de tilbudene som allerede er i kommunen i forhold til kutt, konsultasjonsteamet for vold og overgrep i Dalane, og så er vi vel med i ATV, alternativ til vold, det tror jeg vi ble med i fjor. Og så er vi med krisesenteret som er på helsestasjonen, andre hver uke, og der er så mye forskjellige ting nå, og jeg lurer litt på hvordan skal vi sortere, hvem skal vi bruke, hvordan skal vi sortere det, hvem gjør hva. Er det mulig å få noen orienteringer eller noe system på hvem som gjør hva etter hvert? Takk. Ja. Da gjør jeg god råd til rådmannen. Ja, det SMISO skal i hvert fall ikke gå på bekostning av noen av de tingene som du nevner der, Siv. Men vi kan godt ta en orientering om alt, for helt visst har vi mye ting på gang, for det er viktige ting. Og så er det viktig at ikke det ikke gjøres dobbelt, selvfølgelig, men at det koordineres, og at de som mottar tjenestene opplever at det er sammenheng i det som vi gjør. Men vi kan godt sette opp det som en orientering av ting, alle de tingene du nevner, pluss eventuelt andre ting, som går litt på egentlig forebygging av ungt utenforskap. Det er flere ting det står om her. Det står om det er fleksid også, som er en god ting i forhold til krysskulturell ungdom. Vi kan ta imot det innspillet og komme med en orientering. Flott. Henning Kristine. Ja, det gjaldt den der første med ICART. Sånn som jeg forstod det, altså Vestkommune, dette er noe som skal hjelpe deg som bor igjen, eller psykisk utviklingshemmede generelt. Hvor brukergrupper gjelder det dette for? Rådmann. Ja, da gir jeg kanskje ordet over til konstituert. Altså, Anne-Britt. Dette er de som trenger en spesielt jeg kan si bred rehabilitering. Det vil gjelde noen få innbyggere i kommunen per år der det kreves spesialkompetanse.
Så denne gruppa som er bredt tverrfaglig sammensatt, der er to ting. De vil kunne hjelpe den enkelte bruker, men de vil også bygge kompetanse i egen kommune. Og vi har jo brukt IKART til noen få personer, sånn som det har vært til nå. Der vi har fått et veldig godt resultat, og der fysioergotjenesten melder ifra at det har vært et veldig nyttig samarbeid, nyttig og godt samarbeid, og der de også har fått økt kompetanse. For jeg tenker, sånn så det har jo blitt bygd ned rehabilitering i kommunene, spesielt i oppgave foretaksområdet. Og da er faktisk, vi hadde jo håpet på at dette opplegget her ble kostnadsfritt, at dette var noe så spesialisthelsetjenesten kom til å fortsette med å dekke, noe som ikke skjer. Men jeg tenker alternativet er at folk blir utskrevne fra sykehuset, og at de faktisk mister den muligheten til en rehabilitering, på grunn av at det er for lite rehabiliteringstilbud på heldøgns omsorg, og at de blir skrevne ut til kommunen. Og egentlig så tenker jeg at det satses så stort på akutte hjelp til berge liv på sykehuset. Og da tenker jeg, for å ha litt anstendighet, så er vi nødt for å gi de muligheten til å få en rehabilitering severdig når først livet har blitt reddet. Takk. Ønsker du å stille... Hanne-Kristine, vil du si noe mer i forhold til saken, eller er du fornøyd med det? Nei, det var helt bra. Flott. Da har Siv tegnet seg. Bare en liten apropos, men det er vel de tidligere to Øst-pasientene vi snakker om her i forhold til rehabilitering. Og for all del, det må vi jo ha, selv om det begynte å koste. Vi var jo ikke forespeilt om at det skulle begynne å koste noe, men vi skal ha anstendighet i forhold til rehabilitering selvfølgelig. Ja, Anne-Britt. Det vil nok bare gjelde noen ytterst få av de som kunne ha vært på to øst før. Det er veldig få der jeg snakker om. Men så er det jo det, når vi har de få som vi trenger hjelp til og får hjelp til, så øker vi også gradvis kompetansen hos dere selv. Så du kan si, det blir to ting. Ja. Da har jeg tenkt meg selv. Jeg ser jo at dette trer i kraft fra 1. januar, altså nå i år, og skal gjelde ut 2022, sånn foreløpig i hvert fall det som står i saken. Og så tenker jeg at det kunne vært interessant å få en status etter det har gått en tid, og så rett og slett få en orientering om hvor mye det har vært i bruk, og hvordan det ligger an, fått en status etter et halvt år, eller gjerne på slutten av dette året. Så det tenker jeg vi bare bestiller når den tid kommer, skal jeg til å si. Ellers noen som ønsker ordet? I forhold til det med SMISO, og Siv ramste jo opp andre hjelpetjenester som vi allerede har i kommunen. Og da tenker jeg, i forhold til en orientering som vi da godt kan få i den forbindelse, så kunne det jo gjerne vært at de hadde kommet og presentert seg hver enkelt i samme møte. Ja. Gjerne. Hvis det lar seg gjøre en liten presentasjon, for da kan en gjerne få bedre nyansene frem på hvordan de jobber, hvis det eventuelt kunne latt seg gjøre. Så tenker jeg at det hadde vært lærerikt. Ja. Og da får en de samtidig, så en kan se liksom litt nyansene i forhold til hvordan de jobber. Ja, tilnærmer seg det. Ja. Vurderer det, tenker jeg. Ja, hvis det lar seg gjøre. Ja, så er i hvert fall det et ønske. Ja. Da... Var det ikke noe mer i forhold til sakslister? Noen som har noe mer på hjertet før vi lytter av? Nei.
Da vil jeg bare si at møtet er hevet. Og så ser vi i forhold til neste møte hvordan det blir. Dere vil få en tilbakemelding på det. Men bare hold som sagt av datoen. Så ha en fortsatt fin dag, så snakkes vi. Og håper vi får fysiske møter etter hvert. Det er kjekkere. Ha det! Ha det! Ha det! Ha det! Ha det! Ha det!